Velkommen tilbake til podcasten. Tusen hjertelig takk. Det for meg en ære å få lov til å være her og fortelle om ting som jeg brenner veldig for. Ja. Sist snakket du om fri fra kreft. Ja. Og i dag skal vi snakke om noe litt annet. Bevissthet. Bevissthet, ja. Kanskje du kan ta den litt nærmere. Sånn. Sånn der. Ja. Herlig. Bevissthet, ja. Ok, der ja. Hva i ditt hode, og dette er du har for så vidt lagd dokumentar om, det kommer vi sikkert tilbake til, men i ditt hode og basert på de folka du har møtt og snakket med, hva er det du, hva tenker du bevissthet er? Jeg har nesten lyst til å snu det spørsmålet på hodet. Ja. Og spørre hva, hva er det bevissthet ikke er? Ok. Ja, dette er et enormt stort tema, så det er nesten, jeg vet nesten ikke hvor jeg skal starte. Men vi kan jo starte litt med hvordan vår skal vi si, vanlige vitenskap ser på dette med bevissthet. Ifølge vår vitenskap så er bevissthet et sluttprodukt av evolusjonen. Altså vi mener jo da at vi har utviklet oss gjennom 2,5 milliarder år fra en encellet bakterie til et menneske som består av, alle de komponentene som, vi gjør, som er helt sinnssykt mange. I kroppen vår så har vi jo noe sånt som 50 000 milliarder celler. Ja, det er helt vildt. Og i tillegg så har vi et antall mikroorganismer i form av bakterier, virus, sopp og parasitter, som er enda større. Altså vi har, hvis du ser på kroppen din og på levende enheter, hvis du regner at en celle er en levende enhet og en mikroorganisme er en levende enhet, så viser nå de siste tallene fra forskningen at vi har altså 43% egne celler og 57% mikroorganismer i kroppen. Mm. Og alt dette lever da i en symbiose. Hva mener de med det? At, hva er på altså, en måte forskjellen? Det lever i en harmoni. Hva sier du? Hva som er forskjellen? Altså du sier egne celler og ja. Mikroorganismer. Yes. Ja. Så kroppen din er jo full av, bakterier, sopp og virus, ikke sant? Hele tiden. Og kun i noen enkelte tilfeller så er disse, utgjør disse da en, et skadepotensiale. Men i det store og det hele så er det jo, jobber de, altså de samarbeider med kroppens egne celler for å opprettholde det som vi kaller for symbiose, da, altså den harmonien i kroppen, ikke sant? Men poenget er det at dette mener man har utviklet seg da gjennom 2,5 milliarder år, frem til der hvor vi er i dag med denne enorme komplekse kroppen og, som vi har, og som også da er full av selvregulerende systemer. Og man mener at sluttproduktet av denne lange utviklingen da, fra den bakterien til mennesket, også er sluttproduktet er bevissthet. Altså det er noe som har kommet i den senere tid, som da har utviklet seg i hjernen og som befinner seg i hjernen. Altså vår evne til å observere og reflektere og tenke og så videre, og gjøre valg, det er da det vi definerer som en slags bevissthet. Sånn at er det som gjør at vi kan manøvrere i verden, ikke sant? Så det er på en måte den vitenskapelige, altså dagens vitenskap ser det på den måten, og dette følger også da ideene fra Darwins opprinnelige utviklingslære, ikke sant? I dag så har vi mye ny forskning, og veldig mange nye tenkere, som sier at denne modellen, den er sannsynligvis helt fullstendig feil. Ja. I stedet for at bevissthet er et sluttprodukt av en utvikling i den materielle verden, så sier man at den materielle verden er et sluttprodukt av bevissthet. Okay. Bevissthet alltid er der og har alltid vært der, og det finnes faktisk ikke noe annet enn bevissthet, men den manifesterer seg da i form av fysisk verden, ja, på måter som vi opplever, ikke sant? Så, og dette nye, denne nye forståelsen har det er egentlig ganske spennende fordi at den har kommet frem gjennom de siste 100 år med kvantefysikk. Altså kvantefysikken var jo en ny fysikk, altså ned på det subatomære
som utviklet seg på spesielt fra 1920-tallet og så videre med Schrödinger, Bohm, ikke minst Einstein, Planck og så videre, alle disse store tenkerne, mange av de tyskere, de utviklet jo en helt ny form for verdensanskuelse gjennom denne kvantefysikken og kvantemekanikken. Og dette har jo da pågått nå i 100 år, og nå begynner vi å forstå på et mye dypere plan hvordan verden egentlig er skapt, og hvordan alt sammen henger sammen. Og det er på ganske heftig kollisjonskurs med den eksisterende, skal vi si, modellen da, som er utviklet gjennom, skal vi si, den vanlige vitenskapen. Og i denne modellen så mener man da at bevissthet, det er noe som egentlig er helt fundamentalt i hele universet, og at vi som fysiske manifestasjoner av bevissthet egentlig bare er forskjellige måter som bevisstheten uttrykker seg på. Mm. Så alt har bevissthet da, i denne modellen? Ikke har bevissthet, men er bevissthet. Altså en dyr, insekt, trær, ja. Alt som er fysisk? Ja, i alle fall alt som er fysisk og alt som ikke er fysisk. Og det man mener, som man har ganske god dekning for innom forskning, er at vår virkelighet egentlig består av to hovednivåer, eller to hovedplan. Altså vi har den materielle virkeligheten som vi kan observere gjennom våre sanser, ikke sant? Og så har vi den immaterielle virkeligheten, som egentlig er den, skal vi si, egentlige virkeligheten, som er fylt av potensialer og energi, altså energipotensialer. Slik at denne immaterielle verden, den inneholder alle tenkelige, skal vi si, oppskrifter på fysisk materie, hvordan den kan utvikle seg, sånn at i hele universet så er det fysiske manifestasjoner av immaterielle potensialer, hvorav vi på denne planeten bare utgjør en utgave. Så det man mener da er at... Så det kan være mange sånne type utgaver av... Ja, så sannsynligvis, og dette også sier denne forskningen, sannsynligvis så er universet, altså hele materielle universet er fullt av liv. Ja. Fordi det virker som det er noe av hele konseptet, det konseptuelle i universet. Men nå blir jo dette veldig mange heftige påstander å kaste ut sånn en gang. Og de som jobber med vitenskap, de begynner sikkert å riste på hodet. Fordi altså, innenfor vitenskap så har altså, dette ordet bevissthet, eller altså, på engelsk consciousness. Det var jeg snakket med en vitenskapsmann som sa at vi har lov til å bruke F-ordet, men vi kan ikke bruke C-ordet når vi snakker i vitenskapelig sammenheng. Altså vi kan begynne å snakke om bevissthet innenfor vitenskapelige forståelser, da er du liksom, da er du plutselig New Age og New Wave og bla bla bla, ikke sant? Så helt frem til bare for noen ti år siden, så har dette vært et tema som ikke har vært sett på som seriøst i det hele tatt. Det som har vært... som er veldig spennende, altså det er jo ekstremt mye som er veldig spennende, men en av de tingene er jo også den forskningen som vi har hatt nå innenfor såkalte PSI-fenomener, altså hvor vi har forsket på dette med remote viewing, med telepati, med psykokinese, altså på, at tanken kan påvirke materie. Vi har i dag flere svært seriøse forskningslaboratorier verden rundt som forsker på disse fenomenene, og som da kan føre vitenskapelig bevis på at bevisstheten din ikke er lukket inn i hjernen, men den befinner seg utenfor, altså, egentlig, utenfor kroppen, sånn at du kan plukke opp signaler langt utenfor deg. Hvordan... Kan du fortelle om noen av de testene? Ja, altså jeg kan fortelle for eksempel en test som er veldig mye brukt. Hvis du plasserer to mennesker ved siden av hverandre i et laboratorium, og de mediterer sammen, altså de på en måte går ned i en sånn litt dypere sinnstilstand, det som vi ofte kaller for alfa, altså hvor du på en måte klarer å roe hele altså hjernen din ned, og de sitter ved siden av hverandre og tuner seg inn på hverandre på en måte gjennom meditasjon. Da må det være folk som
kan meditere da, ja. Som har liksom trent ja, litt på det. Poenget at du må roe hele sinnet, ikke sant? Mm. Altså sinnet jo et kaos av tanker hele tiden. Du blir bombardert av tanker i det ustanselige, ikke sant? Så du må klare å roe sinnet, og så blir disse plassert da i to forskjellige rom, med noen svære murvegger imellom. Så har de da, på den ene personen, så har de da montert sånne elektroder, eller sånne... hva heter det for noe, EKG, eller sånne altså sensorer rundt omkring på hodet som kan måle hjerneaktivitet, ikke sant? Hjernebølger. Og så på den andre personen i det andre rommet, så har de en sånn svær blitz, en sånn flash som du bruker i fotostudio, som gir et vanvittig sånn lyssjokk, ikke sant? Og så fyrer de av den flashen, og det skaper jo da et visuelt, skal vi si, en impuls da, i den som sitter og får dette midt i ansiktet. Og så ser man at vedkommende da, som sitter i det andre rommet, får en sånn spike, altså en, da registrerer at det skjer også en impuls i hjernen til vedkommende. Så kan du fyre av den blitzen flere ganger, så ser du at frekvensen er helt lik på den som sitter i det andre rommet. Sånn at, det er da en kombinasjon, en kommunikasjon mellom disse to hjernene, da, for å si det på den måten. Og dette har man også utført på planter. Og disse folka sitter i adskilt eller sånn rom? De sitter i adskilt rom, og i rommene kan være gjerne en kilometer fra hverandre. Ja. Og dette har de testet mange ganger? Dette er testet grundig, blant annet i Institute of Noetic Sciences, et forskningsinstitutt som ble grunnlagt av den amerikanske astronauten Edgar Mitchell. Han var jo sjette mann til å gå på månen i dette Apollo-programmet til amerikanere. Edgar Mitchell, jeg har møtt ham flere ganger, utrolig ordentlig fyr. Han fortalte at da de var på vei til månen, så hadde de så mye å gjøre på veien oppover at de nesten ikke registrerte at de var i et romskip. Det var så mange arbeidsoppgaver de skulle utføre. Men han sa at når vi kom på veien tilbake igjen, når vi hadde vært der og liksom gjort alt sammen, så fikk vi tid til å sette oss ned og reflektere. Og da satt han og så ut av vinduet i den der lille romkapselen. Og så så han ut på den helt vanvittige stjernehimmelen, som er da helt annerledes å se på når du er ute i rommet, ikke sant? Hvor det ikke er noen atmosfære. Og han sa at plutselig så fikk han en sånn epiphany, altså en sånn slags helt spesiell opplevelse inni kroppen, at han faktisk var, at alle molekylene, alle atomene i kroppen hans var en del av alt det han så der ute. Mm. Så det var en sånn veldig sjelsettende opplevelse, fortalte han. Så det han gjorde etter at han var ferdig i NASA, da han et par år etterpå, så startet han da et institutt som skulle forske på bevissthet og sånne type opplevelser. Så han startet det som et Institute of Noetic Sciences, som er blitt et svært forskningsinstitutt i Kalifornien. Og en av de som driver, som er forskningsleder her, som heter Dean Radin, som jeg også har truffet mange ganger, han forteller jo om dette eksperimentet som jeg nettopp refererte til. Det har de gjort veldig mange ganger. Og de har også gjort andre typer eksperimenter, med for eksempel remote viewing, at folk kan sitte og ta imot informasjon fra et annet sted på kloden, og skal vi si, lage tegninger av figurer da, som blir sendt, ikke sant? På hvilken måte gjør det det? Altså, for å bruke et helt konkret eksempel da. Amerikanerne hadde på 80-tallet et program i det amerikanske forsvaret som het Stargate, som var drevet av en fyr som het Ed May, som jeg for øvrig også har truffet og intervjuet. Du har truffet alle ut her, ja. Alle disse... utrolig mange spennende. Ja. Og han, forteller at poenget var at amerikanerne ønsket å finne ut hva som foregikk inne i disse mystiske bunkerne i Russland, hvor de drev med bygde våpensystemer og drev med ulike form for forskning og så videre. Så de hadde jo selvfølgelig etterretning på bakken, altså med CIA og så videre, som prøvde å spionere på russerne for å vite hva slags teknologi de utviklet og alt dette her. Men så brukte de da psychic mediums, altså mennesker med sånne psykiske abilities eller evner, til å komplementere den spionasjen
ved at de kunne prøve å se hva som foregikk der inne. Og han sa at de hadde da et team på en 15-20 sånne psykiske medier, som da fikk i oppgave å tegne for eksempel hvordan en installasjon så ut, hvordan rommene så ut, hva som eventuelt skjedde i de forskjellige rommene. Og han sa at vi fikk veldig nøyaktige informasjoner fra disse forskjellige, som da kunne komplementere den øvrige etterretningen. Og det de ikke visste på den tiden var at russerne gjorde akkurat det samme, men de hadde 10 ganger så mange sånne medier, for russerne har veldig lenge vært helt i front når det gjelder eksperimenter med, altså innenfor PSI-området. Så han sa at etter at den kalde krigen var over, så begynte de å samarbeide med russerne om dette. Men i hvert fall, de fikk veldig mye informasjon gjennom dette her, og han sa noe av det som vi også brukte det til, var at vi klarte å detektere disse ubåtene som kom med narkotika fra Mellom-Amerika. Fordi disse narkotikasmuglerne, de hadde bygd sånne mini-ubåter som de da kjørte under vannet og losset i mørket i Miami eller et eller annet sted, ikke sant, på den amerikanske kysten. Og flere ganger så brukte de da psykiske medier til å peile inn disse båtene. Og med stor treffsikkerhet så klarte de mange, veldig mange ganger å spotte de og ta de, ikke sant? Og disse ombord i båtene, de kunne ikke begripe hvorfor plutselig den amerikanske marinen dukket opp midt ut på havet og fanget de, når de ikke hadde etterlatt seg noen spor eller signaler eller noen ting, ikke sant? Så han sa at det var ekstremt effektivt i å spore opp kriminelle og sånne type virksomheter. Så det er et eksempel på hvordan dette her blir brukt. Jeg har også møtt en hvordan bruker de det samme typen teknikker i dag, vet du noe om det? For det er jo lett å si at vi gjorde det under krigen, men ja, vet altså, vi om noe er, ifølge Ed May da, så er dette et forskningsfelt, ja, som man jobber med. Men igjen, fordi at selv om forsvaret brukte det og hadde stor suksess med det, det programmet ble riktig nok nedlagt da, etter den kalde krigen, så er det likevel vanskelig for mainstream science å på en måte ta dette inn, at det faktisk er en del av virkeligheten, ikke sant? Jeg har også truffet Uri Geller. Er det fordi det er vanskelig å bevise eller teste? Eller? Fordi det er vanskelig å teste med, skal vi si, vanlige vitenskapelige metoder. Det er vanskelig, ja, å gjøre dobbeltblinde randomiserte forsøk, for eksempel. Jeg har også truffet Uri Geller, en utrolig spennende fyr, som har tjent seg søkkerik på å lete etter olje for oljeselskap. Og han sier at jeg tar $1 million for å finne et oljefelt, mens hvis du skal gjøre det på den tradisjonelle måten, så bruker de 100 eller noen $100 million, ikke sant? Så han er altså de siste årene, vi har ikke hørt så mye fra Uri Geller de siste årene, men han bor altså i et kjempehus i England, og er søkkerik fordi han har drevet og letet etter olje og mineraler for forskjellige store selskaper. Men han startet jo med å bøye skjeer. Mm. Og da jeg traff Uri Geller, så hadde jeg med, vi er sammen med sønnen min, vi gjorde et intervju med han, han var i Norge for en del år siden. Håper du hadde med en skje? Vi hadde tatt med en skje fra kjøkkenskuffen, og vi skulle riktig nok intervjue han om mer generelle ting, så jeg filmet ikke, så det var først etter at vi hadde pakket ned filmutstyret, så sier sønnen min at Uri, kan ikke se om du kan bøye den skjea. Så sto han altså 20 centimeter foran nesa mi, holdt skjea i hånda, strøk på den 10 ganger med fingeren, og plutselig så bøyer skjea seg helt rundt 180 grader. Altså det er det sprøeste jeg har sett, og den skjea var så hard at jeg klarte ikke å bøye den med hendene mine, ikke sant? Og så, det er det som er så vanskelig med det her, da, fordi folk som også sikkert lytter, de bare sånn, man vet jo ikke hva man skal tro. Nei. Ikke sant? Og Uri Geller er jo blitt gjenstand for, altså på 70-tallet så var han på Stanford University sammen med Harold Puthoff og Russell Targ, som er to sånne forskere på sånn, den type fenomener, og ble testet grundig. Og han, som de måtte konkludere med, at effekten var helt utrolig. Altså de kunne tegne figurer, geometriske figurer, putte i en konvolutt og legge det ved siden av han, og så tegnet han akkurat det samme på tegneblokka. Og dette skjedde altså det stemte hele tiden. Det var og det er så grundig dokumentert med forskning at du kan ikke trekke andre konklusjoner enn at han hadde en evne til å kunne se noe som ikke vi så, ikke sant? På grunn av hans
kobling til bevisstheten. Ja, men det så, du tenker? Ja, fordi at han jo, altså så jo hele poenget spørsmålet hvordan i all verden kan dette skje? Altså hvordan kan vi forklare dette? Det må jo kunne forklares fysisk også, ikke sant? Og da kommer vi inn på kvantefysikken. Men før vi går dit så vil jeg gjerne snakke om en del andre ting. Ja, ja. Fordi altså kvantefysikken er step by step så ekstremt fascinerende. Og det som det sprøse alt at det kan forklare disse fenomenene på en veldig grei og forståelig måte som en del av hvordan hele naturen virker, som er en del av hele konseptet som vi lever i da. Men tilbake, dette blir jo litt hopp og sprett, men tilbake til spørsmålet egentlig, ikke sant? Hva er bevissthet? Og det man altså har kunnet fastslå er for det første at bevissthet er ikke noe som er isolert i hjernen din. Det man mener nå er at hjernen din sannsynligvis fungerer mer som en antenne, og altså både en sender og en mottager, fordi at rommet, altså det som vi kaller for space, som egentlig vi ser på som tomrom. Rommet man sitter i nå. Ikke bare rommet man sitter i nå, men altså hvis du har et vakuumkammer, altså en stor beholder, hvor du kan suge ut all luft, hva det som igjen inne i der da? Ok, det ingenting, ikke sant? Det er bare rom. Det det vi kaller vakuum. Og man har trodd at veldig lenge at vakuum det inneholder absolutt ingenting. Og man har også trodd at når det kommer utenfor jordens atmosfære, så det vakuum, ikke sant? Det inneholder ingenting, bortsett fra noen materielle partikler i form av noen soler og planeter og asteroider og kometer, ikke sant? Så det stort sett alt ellers bare ingenting. Det samme inne i atomet. Da har man også sett at 99,9999% av det som inne i atomet, det bare tomrom, det ingenting. Altså atomkjernen, altså vi vet jo hvordan atom ser ut, ikke sant? Som en liten boble. Vi har jo denne klassiske atommodellen med en sånn boble hvor vi ser noen sånne satellitter som sveiver rundt, som skal forestille elektroner, og så har du en kjerne i midten. Altså den kjernen i midten, den en titusendedel i størrelse av hele atomet. En titusendedel er atomkjernen. Så alt annet egentlig bare tomrom, ikke sant? Så vi har tomrom inni atomet, og vi har tomrom egentlig rundt oss overalt. Og det man har oppdaget nå, at det rommet ikke tomt i det hele tatt, det nemlig fullt, det stappfullt av energi og energipotensialer. Det skal vi komme tilbake til. For da. Men skal vi se, nå sporer jeg litt av her. Når vi da kommer tilbake til dette med bevissthet, da, så, og hvordan disse tingene kan... Kvantefysikk. Ja, kvantefysikk jo stikkordet. Mm. Men jeg hadde tenkt å si et par ting før vi kom inn dit. Men i hvert fall så mener man da at bevissthet er altså ikke noe som et sluttprodukt av evolusjonen, men at evolusjonen et sluttprodukt av bevissthet. Og igjen, altså vår naturvitenskap, den startet jo opp for 400 år siden, og har utviklet seg med Newton og Darwin og alle disse her. Og noe av hele poenget med vitenskapen at den en gang for alle klarte å lage et skille mellom kirke og tro og, skal vi si, solid, dokumenterbar vitenskap. Altså det var et veldig stort skille i vår historie, at vi klarte å... skal vi si, fri oss fra de mytene og historiene og skapelsesberetningene som kirken presenterte, ikke sant? Og over til å utforske verden slik den egentlig er. Og, så det har jo liksom vært hele vitenskapens fortrinn, at den har på en måte frigjort seg fra tro og myter. Og altså religion, sånn som det eksisterer i veldig mange forskjellige former, det har jo vært en måte å prøve å forklare ting på, fordi altså mennesker som vi har sannsynligvis i den formen vi i dag, sier vitenskapen at vi har eksistert i hvert fall i over 200 000 år, kanskje 300 000 år, med samme type hjernekapasitet som vi har i dag. Yes. Sånn at vi sannsynligvis har mennesker til enhver tid, undret seg over hvem jeg egentlig? Hvorfor jeg her? Hva greia, ikke sant? Altså, hva liksom... What the fuck? Hvorfor? Ja, hva konseptet? Og,
Og folk hadde kanskje også mye mer tid til å tenke før. Og de hadde sannsynligvis, når de satt rundt bålet, ikke sant? Så dette har jo opptatt mennesker til all tid å prøve å finne forklaringsmodeller som kunne tilfredsstille disse spørsmålene. Og etter hvert så var det sikkert noen smarte hjerner som fant ut at ok, hvis vi, fordi at verden var vanskelig å kontrollere, mennesker var vanskelig å kontrollere, ikke sant? Alle har hver sin vilje og hver sin idé og så videre, så det å koordinere liksom mennesker og få det til å fungere sammen, det krevde liksom en viss form for disiplin. Og det har vært utfordringen alltid, ikke sant? Det er jo derfor vi har veldig regulerte systemer i våre dager, hvor alt er på en måte ganske regulert, både i altså, myndighetene våre har holdt styr på oss, for å si det sånn. Mm. Men altså, for å skape et mer disiplinert samfunn, så måtte man på en måte både ha lover, og man måtte ha dommere, og man måtte ha noen som kunne utøve dette, ikke sant? Og derfor så var det egentlig en helt genial idé å konstruere en Gud som var uangripelig, fordi at han var ikke fysisk. Samtidig så var han autoritær, og så var han både lovgiver og dommer. Og så hadde vi da et presteskap som selvautoriserte seg til å være talsmann for denne uangripelige himmelske autoriteten, ikke sant? Så derfor kunne du si at hvis ikke du gjør sånn og sånn, så blir du straffet av Gud. Hvis du gjør sånn og sånn og sånn, så blir du belønt av Gud, ikke sant? Så hadde du plutselig et styringsverktøy som var helt unikt, og som du kunne egentlig bare lage alle de lovene du ønsket for å få samfunnet til å fungere. Og det mener jeg opphavet til nesten alle religioner. Egentlig et utrolig genialt styringsverktøy for å kunne få, skal vi si, mer usiviliserte samfunn til å fungere, ikke sant? Og det, for alle steder man graver opp og finner og nye sånne eldgamle ruiner og sånn, alle trodde på et eller annet. Alle har trodd på et eller annet, fordi ja. Vi hadde et desperat behov for å forstå, ikke sant? Og når religionen kom og du fikk disse beretningene om at alt fra Adam og Eva til djevel og Gud og hele pakka, så hadde du liksom plutselig et rammeverk som du kunne forholde deg til. Og det har jo skapt for så vidt mer ordnede forhold på mange måter, samtidig som det har skapt ekstremt mye lidelse, ikke sant? Fordi at det har vært veldig misbrukt da. Og så har du jo også bevist nå at jo mer folk lider, jo mer tror de også, ikke sant? På et eller annet, ja, fordi vi på en har, Gud. Vi har altså denne iboende fornemmelsen av at det må finnes noe større enn oss. Og jeg mener at det i seg selv er et bevis på at det finnes noe større enn oss. Mm. For hadde verden vært sånn som Darwin for eksempel mener, da, at vi er blitt til gjennom en ren tilfeldig, altså en lang rekke med mutasjoner fra en bakterie fram til et menneske, at alt har liksom skjedd helt random, ikke sant? Og så har den mest fordelaktige utgaven av en mutasjon overlevd og brakt det videre. Det var jo en forklaringsmodell som var veldig fascinerende på hans tid, fordi alt var mye enklere for 150 år siden. Verden trengte enklere forklaringsmodeller for å kunne begripe det, og Darwins forklaringsmodell, den passet helt perfekt inn på 1850-tallet, ikke sant? At det var survival of the fittest, altså den mest tilpassningsdyktige versjonen av mutasjoner, var det som brakte evolusjonen videre. Men vi ser jo i dag at denne modellen til Darwin også er helt banal. Den er alt for enkel, og den stemmer ikke med virkeligheten i det hele tatt. Og en av grunnen til at vi kan si det, er at vi ser at hele verden er bygget opp av veldig komplekse systemer som samarbeider. Sånn at hvis du skal redusere et komplekst system ved å ta bort en del, så funker ikke hele systemet. Det betyr at utviklingen ikke bare har gått liksom fra en mutasjon til en mutasjon, men den har gått i noen enorme kvantesprang, hvor du må ha liksom 10.000 mutasjoner. Altså for at en, for å si det sånn da, for at en fisk skulle krype opp på land og bli til en fugl, så kan ikke det skje gradvis linjært ved at den liksom får litt mindre gjeller og litt mer vinger liksom etter hvert. Altså, det er ikke sånn det funker. For å ta et veldig enkelt eksempel, da, for dette kalles for ikke-reduserbar kompleksitet. Tenk deg en musefelle. Mm. Den består av 4-5 deler. For at den skal virke, så må alle delene være der
på plass, ikke sant? Du har en treplate, du har en springfjær med en svær bøyle på, du har en stang som holder den bøylen nede ved hjelp av en utløsermekanisme. Altså du har fire deler som må til for at den musefella skal virke. Og du kan ikke bare skape en del av gangen. Du er nødt til å ha alle de fire delene på plass samtidig for at det skal bli en musefelle. Hvis du overfører det til et øye, tenk deg hvor ekstremt komplisert et øye er. Altså du har en hinne, du har en linse, du har en sensor bak øyet, du har nerveceller som skal transportere dette inn i hjernen. Altså øyet er så sinnssykt komplekst at hvis det skulle ha utviklet seg gradvis mutasjon for mutasjon, så ville det vært helt utenkelig, ikke sant? Sånn at Darwins evolusjonsteori sier at ting utvikler seg tilfeldig gjennom mutasjoner, og at den beste versjonen overlever, mens den nye teorien sier at dette kan ikke fungere uten at du har et feedback-system. Altså du er nødt til å ha et system som forteller om denne mutasjonen, altså som hele tiden forteller tilbake hva som er lønnsomt, ikke sant? For å bruke et bilde da, hvis du har en Rubiks kube, alle vet hva det er, ikke sant? Du skal sitte og rotere, og så skal du få alle de seks flatene til å ha samme, altså hele farger. Du starter med at det er et kaos, og så skal du sitte og vri på denne til du får alt til å stemme. Så har man gjort beregninger. Hvis du gir en Rubiks kube til en blind mann, så vil han i løpet av hele sin levetid, selv om han gjør en vridning hvert eneste sekund, 24 timer i døgnet, så vil han aldri i løpet av sin levetid klare å løse kuben. Og selv om han gir den videre til sitt blinde barn, som gir den videre til sitt blinde barn, så vil det gå altså, flere tusen generasjoner før man tilfeldigvis klarer å gjøre dette, ikke sant? Hvis du gir den samme... For du må putte på litt logikk og litt... Ja, men altså, hvis du skal gjøre de blinde, ikke sant? Ja, ja. Det bare er tilfeldig. Hvis du gir den til en mann som ser, så bruker han cirka 3 minutter på å løse den. Fordi han hele tiden får feedback fra det han gjør, ikke sant? Litt oppegående kar da. Nei, de fleste klarer på mellom to... På 3 minutter? På mellom 2 til 3 minutter. Fordi du hele tiden får en feedback. Og for å få en feedback så må det bety at det må være noe som kan observere, og noe som kan ta et valg. Altså det må være en intelligens til stede, ikke sant? Darwins teori sier at intelligens er noe som er et sluttprodukt av evolusjonen. Alt annet har bare vært helt tilfeldig. Mens denne nye forståelsesmodellen sier at det har vært en intelligens der hele tiden som er i en sånn feedback-sløyfe hvor den hele tiden kan vurdere og ta valg hvor neste step skal gå. Og, på den måten så kan du, altså hvis du tar denne feedbacken inn i bildet, sånn som du gjør med Rubiks kube, at du kan se hva som er resultatet av det du gjør, så kan du forstå hvordan verden kan ha utviklet seg fra en bakterie til et menneske på 2,5 milliarder år. Hvis du tror det er tilfeldig, så har du, finnes ikke tid. Det vil ta mye lengre tid. Det vil ta mye lengre tid enn hele, altså universet er 13,7 milliarder år gammel, kan man rette seg til, og det vil ta mye lengre tid enn det, ikke sant? Man snakker om 60 milliarder år, hvis du skal klare å få en bakterie til å bli en flerskjellet organisme gjennom rene tilfeldigheter, ikke sant? Så i denne nye teorien, så mener man at det er noe, på en måte noe annet altså, der ute som hadde en innvirkning. Det må være en bevissthet som er i stand til å observere, reflektere og ta valg. Og så sa du det i sted at bevisstheten ikke nødvendigvis er din egen i din egen hjerne. Nei. Hva mente du med det? Ja, altså det man mener da er at bevissthet er noe som egentlig er allestedsværende. At vi lever i et felt av bevissthet hvor denne bevisstheten uttrykker seg fordi at den er i en evig læreprosess, og den er kreativ, og det var derfor vi kalte denne filmen vår, som vi lagde for 5 år siden, The Creative Play of Consciousness. Kort om den, det blir mye hopp og sprett her, men sånn er menneskelig hjernen. Vi er bare mennesker. Sånn er den menneskelige, sånn er vi mennesker, ikke sant? Vi hopper og spretter. Men det er også et bevis på at vi hele tiden bombarderes med tanker og assosiasjoner, ikke sant? Det man nå mener da, er at vi lever i en bevissthet som er ekstremt kreativ, og som hele tiden ønsker å lære om seg selv.
Altså det hele konseptet i universet at vi altså det et lærende univers, og på den måten så utvider hele universet seg hele tiden. Da vi, Ragnhild og jeg, altså kona mi, som jeg driver dette firmaet sammen med, New Paradigm Films, vi har holdt på med dette en god del år. Vi satt i 2008 på brygga ned på Sørlandet, hvor vi har en hytte, og så ned i vannet, og så på alle disse utrolig merkelige livsformene som var der nede, ikke sant? Altså en fisk har den bevissthet, liksom. Altså den var borte og lukta på, vi senker den i en krok liksom, med et ang på, fisken borte og lukter på det. Nei, jeg vil ikke ta den liksom. Mens en annen kom litt annen type fisk, jo det smakte godt, den tar jeg. Altså har disse dyrene som vi ser på da, som og krabber og skjell og alt mulig, altså de har en utrolig evne til å hele tiden klare å overleve. Altså de... Så de må jo også kunne tenke og resonere og reflektere, ikke sant? Så vi begynte å tenke, altså hva, hvis de har bevissthet, liksom, og den tanga der, ikke sant? Har den bevissthet, den brennmaneten, den må også ha en slags form for bevissthet. Hva egentlig bevissthet? Sånn begynte vi å tenke. Og så tenkte vi det at hvis vi skal finne svar på sånne spørsmål, så må vi snakke med de menneskene som har virkelig tenkt på dette. Så vi tenkte at, ok, hvis vi nå reiser ut i verden, og prøver å finne de mest spennende menneskene innenfor ny filosofi, ny fysikk, ny forskning, både innenfor biologi og fysikk og kvantefysikk, og snakke med de, så kanskje vi kan finne en slags rød tråd. Og hvis vi også kan snakke med psykiske medier, folk som har hatt nær-døden opplevelser, folk som hevder at de har vært opptatt i UFO-er, for å si det sånn, altså være helt åpen, og se om det finnes en rød tråd i dette. Og så kalte vi det prosjektet for The Concept. Altså konseptet, hva egentlig konseptet som vi lever i? Jeg var så heldig at på den tiden så hadde vi en industrikunde, for vi har jo hele tiden levd av å lage filmer for næringslivet, så jeg har jo jobbet som film- og videoprodusent i 40 år, og har jobbet med veldig mange av de store virksomhetene i Norge. Esso, Statoil, Telenor, Norske Veritas, ikke minst, har jeg vært produsent for i mange, mange år. Men jeg kjente mange da innenfor næringslivet. Og en av de som jeg kjente, tente veldig på den ideen. Han eide en svær fabrikk. Jeg kan tillate meg å si at de lager noen av verdens beste varmtvannsberedere. Har et veldig kort navn som begynner på O, har en S i midten og slutter på O. Han sa det at Terje, dette her synes jeg så spennende. Vi har et miljøfond. Du skal få noen penger av meg så dere kan få råd til flybilletter. Og så lager du den filmen. Og det gjorde vi, brukte 8 år på det. Og reiste rundt i verden og intervjuet alle disse menneskene. Vi hadde, jeg tror vi hadde en 50-60 intervjuer til slutt. Vi var i USA, vi var i Japan, Brasil, England, flere steder i Europa, og så videre og så videre. Og det var jo altså en himmelsk gave å få anledning til å gjøre noe sånt, ikke sant? Å forfølge sine egne ideer og møte alle disse menneskene. Det var helt sinnssykt spennende. En av de som vi traff, han ga oss navnet til filmen. For vi fant ut at konseptet, det blir liksom litt, altså hva er et konsept? Det kan være alt mulig rart. Men da vi traff Deepak Chopra, en indisk legen, som også er for så vidt en slags nærmest har liksom guru-status da, innenfor spesielt yes. Alternativ tenkning. Han sa det at altså indisk filosofi, Vedanta, forteller at verden er sånn, og den er helt sammenfallende med kvantefysikken. Altså kvantefysikkens måte å se verden på er veldig sammenfallende med den indiske tradisjonen. Han sier at der er tradisjonen at bevissthet er det som er alt, alt som er, det finnes ikke noe annet enn bevissthet. Og så spurte jeg, hva er det da som gjør at denne bevisstheten kan skape? Så sa han, it's the creative play of consciousness. Just like air, just like movement is inherent in air, creation is inherent in consciousness. Altså på samme måte som bevegelser i lufta er liksom en del av luftas natur, så er kreativitet en del av bevissthetens natur. Tenkte, wow, det var the creative play of consciousness.
Ok, vi måtte oversette det til norsk. Bevissthetens kreative spill. Det er ikke like sexy, liksom. Men... Ting høres aldri like sexy ut på norsk. Men det ble i hvert fall en utrolig spennende film, hvor vi satt sammen liksom, ekstrakten fra alle disse intervjuene i en film som, som varer i litt over to timer. Så vi lagde en sånn dobbelt DVD, var den gangen man hadde DVD-spilleren, var ferdig i 2016. Og der prøver vi å utforske da disse fenomenene. Hva er bevissthet? Hvem er vi egentlig? Hvor kommer vi fra? Hva skjer når vi dør? Og så videre, og så videre. Og det, altså den filmen har fått fantastiske kritikker, det er hvor den har blitt vist. Og jeg får helt gåsehud fremdeles når jeg tenker på innholdet i den filmen. Det er noe av det sterkeste jeg har vært med på hele mitt liv. Men... Men så jeg vil absolutt anbefale den. Newparadigm.no er vår nettside. Der kan du se filmen. Man trenger ikke DVD-spiller. Man trenger ikke man DVD. Kan streame den. Kan streames og lastes ned for en veldig rimelig penge. Men i hvert fall, vi var kjempeheldige som fikk muligheten til å gjøre dette. Og jeg må si at etter at jeg har vært gjennom alt det der, så er jeg helt fullstendig overbevist om, som veldig mange av disse sier, at vår verden vil aldri komme noen særlig videre i måten vi lever på og behandler hverandre på og behandler jordkloden på før vi forstår dette konseptet med hva bevissthet egentlig er og hvem vi er en del av. Og dette er det nå så mye god forskning på at dette ligger rett foran nesa på oss. Og det er forskere nå som sier at i løpet av en 10-årsperiode så vil det komme et monumentalt paradigmeskifte i verden hvor bevissthet blir tatt inn i alle vitenskapelige ligninger. Mm. Og vi forstår hvordan, hva gravitasjon er, vi vil forstå hva energi er, vi vil forstå hvordan vi kan tappe ut energi av vakuum. I dag så er vår energiproduksjon basert på å gå ekstremt mange omveier for å komme til, for å kunne ta energi, eller produsere strøm, da. Eller andre former for energi, ikke sant? Gjennom fossil energi, gjennom hav, altså vind og atomenergi og så videre, og kull og alt dette her, fossile energier, mens det er å gå en ekstremt omvei, da, for vi kan tappe det direkte ut av vakuum. Og det skal jeg komme litt mer inn på når vi går inn på kvantefysikken. Men i hvert fall, vi står i dag på et, rett foran et enormt veiskille, og mange mener også, ja, disse nye forskerne, at det er bare snakk om noen få år før vi er i stand til å kontrollere gravitasjon, som vil da kunne revolusjonere hele måten vi transporterer ting på. Og hvis vi ser tilbake på vår historie... Og det har noe med bevissthet å gjøre, eller? Det har også noe med bevissthet å gjøre. Mm. Alt dette er koblet sammen. I en helhet. I kvantefysikk også. I kvantefysikken. Hvis vi ser tilbake på vår historie, på de merkverdige byggverkene som fremdeles finnes på jorda, som er bygget for 20, 30, 40 000 år siden, steinblokker på 150 tonn, som er flyttet fra den ene dalsiden til den andre, og plassert inni hverandre med en sånn presisjon at du kan ikke stikke et knivblad imellom. Altså det er helt umulig altså, å forklare dette på en logisk måte hvis du tenker at de som levde på den tiden var steinalder mennesker. Hvordan i all verden skulle de klare å gjøre dette? Helt utenkelig. Altså eneste måten du kan forklare det på at de hadde kunnskap til å kunne levitere ting, til å kunne flytte ting også med en annen kraft enn muskelkraft, ikke sant? Og de har kunnet kontrollere gravitasjon. Hvis man tar et sprang utover og ser på universet, og at det er, altså det er overveiende sannsynlig at det finnes intelligent liv mange, mange, mange steder i universet. Vi vet i dag at bare i vårt eget solsystem, nei, i vår egen galakse, så har altså disse fantastiske romteleskopene vi har, har jo vist at det finnes massevis av planeter, altså rundt hver eneste stjerne så er det planeter, og vi har i dag klart å spotte, altså over, det er snakk om noe sånt som 40 milliarder planeter, og vi har også klart oss å spotte galakser, noe sånt som 60 milliarder galakser har vi klart å kartlegge. Og hvis du da ganger, hvis du vet at hver galakse inneholder noe sånn som 40 milliarder planeter, så kan du begynne å se for deg altså at det er nesten uendelig antall med planeter i universet, og at mange av disse har forhold som gjør det levelig for ulike livsformer. Det er overveiende sannsynlig.
NASA har også sendt ut prober I universet for å prøve å se om vann finnes andre steder, og har fastslått at vann finnes nesten overalt. Altså vann Det har I hvert fall vært, eller finnes nå, eller... Finnes, altså ikke vann sant? Helt sentralt for å kunne fremskape liv. Altså vannmolekyler liksom det mest sentrale I alle livsformer, så du må ha vann til stede I det fysiske universet for å skape liv, og det ser man. At vann finnes sannsynligvis overalt. Og nå kommer et nytt teleskop opp også. Og nå kommer et nytt teleskop. James Webb. Ikke sant? Webb-teleskopet som kan se enda lenger. Mm. Så, altså, det blir spennende. Det blir ekstremt spennende. Men, skal vi se, hvor var jeg? Nå vi ute på universet her. Ja, nå vi jo ute I universet. Men alle disse livsformene. Nå mistet jeg tråden min her. Men I hvert fall... Det at det liv I universet, det er altså hevet over enhver tvil. Og vi bare en måte å uttrykke det på. Så, du snakket altså om å styre, kunne styre gravitasjon. Ja, jo, det var det som var poenget, helt riktig. Altså for å kunne bevege seg ut I universet, da, for å kunne reise på kryss og tvers, så det helt avhengig av å kunne kontrollere gravitasjon. Ja, altså du kan ikke reise til... Alfa Centauri, som da ligger 40 eller 50 lysår borte ved hjelp av fossilt brensel I en rakett, ikke sant? Så raketteknologi som vi driver med nå for å komme ut I rommet, det vil om noen få år bare vil sett på som steinalder. Mm. Fordi det helt andre krefter du må kunne manipulere og styre for å kunne bevege deg ut. Så det å kunne kontrollere gravitasjon, Det mener man, altså det jo forskere som sier at I løpet av de neste 10 årene så vil det være en realitet, for det jobbes I så mange laboratorier nå verden rundt med å klare å fikse dette, og det veldig mange som helt I nærheten av å få det til. Sånn at det det neste steppet, og da med en gang vi klarer det, så kan vi da legge ned vi kan fjerne alle vindmøller, og stoppe alle det vannkraftutbygging, og stoppe all fossil brensel, for da vil energi være gratis. Og vi kan ha en koffert stående I kjelleren, eller en maskin stående I kjelleren, på størrelse med en koffert, som kan forsyne hele huset med all den energien vi trenger. Ikke sant? Alle elektriske biler kan ha innebygde energitappere, som tapper energi rett ut av vakuum, og drives I det uendelige. Ikke sant? For da mener man at... I det her man ser på som ingenting. Dette mellom hendene mine nå. Ja. Eller inne I en tom boks, så det egentlig mye energi. Ekstremt mye energi. Ekstremt mye energi. Og nå kom vi inn på kvantefysikken. Yes. Kvantefysikken sier at vakuum altså fylt av energi. I en kubikkcentimeter med vakuum, finnes det nok energi til å dekke jordas energibehov I en million år. Og det høres helt sinnssykt vanvittig ut. Ja, det høres helt spinnvilt ut. Helt spinnvilt ut. Men så kan man jo, bare for å ta et lite sidehopp da. Vi har en sol som har brent på himmelen I millioner, kanskje milliarder av år. Hvor er ledningen da, som skal gi den energi sånn at den kan fortsette å brenne? Altså den leverer fra seg enorme mengder energi hvert eneste minutt, sekund. Men hvor kommer all den energien ifra? Ok, man kan snakke om at det gasser som forbrenner og bla bla bla. Så hvis du skal se på det gjennom newtoniske briller. Men hvor I all verden kommer den energien fra, ikke sant? Jordas kjerne, altså vi bor på en... Du kan si vi bor på en måte på en... Vi kan sammenligne jorda med en appelsin. Altså vi har et tynt skall som vi bor på, mens alt det fruktkjøttet inni, det flytende magma, ikke sant? Som inneholder mange tusen grader, og sånn har det alltid vært. I all overskuelig tid tilbake, hva det som gjør at den holder seg varm, ikke sant? Hvor kommer den energien fra? Det vet vi ikke. Så det bare eksempler på hvordan denne energien manifesterer seg, da. Men altså I vakuum så har vi en enorme energipotensialer. Og inni... Hvordan har de funnet ut at det så mye energi I vakuum? Jo, nå skal jeg forklare det. Inni et atom som da består av spinnende energier, så har vi inni kjernen,
så har vi altså som kjernen jo altså som nevnt da, en 10.000-del i størrelse av hele atomet. Inni kjernen så har vi et proton som på en måte den positive ladningen, ikke sant? Mens elektronen den negative ladningen. Inni dette protonet så har vi igjen da nesten et sånn mikrounivers. Og i dette mikrouniverset så forekommer det som kalles for kvantefluktasjoner. Altså helt ned på Planck-nivå, altså Planck. Dette noe hvis du bare zoomer og zoomer og zoomer og zoomer og zoomer inn. Og nedover og deler det som inne i protonet i mindre og mindre og mindre og mindre og mindre og mindre og mindre deler. Til slutt så kommer du ned på det som heter Planck-nivå, som altså en størrelse som uttrykkes matematisk ved at det 1,6 ganger 10 i minus 35. Altså hvis du deler 1,6 på et tall som har som har 35 nuller etter seg, så får du altså en Planck. Er det det minste vi på en måte teoretisk har? Det det minste vi teoretisk har klart å komme frem til. Men vi har ikke faktisk klart å se det. Altså det ikke så lett å se. Nei, for det så... ja, men det den minste, skal vi si, definerbare enheten. Da. Ja. I dag så snakker man også da om enheter som altså sub-Planck-enheter. Altså det man tror at du kan egentlig dele virkeligheten ned i uendelig lite, og du kan også addere det opp i uendelig stort. Altså hvor slutter det, og hvor begynner det? Det fra uendelighet folk, til uendelighet, ikke sant? Et bra tips, det to BBC Horizon dokumentarepisoder. Den ene heter How Big is the Universe? Den andre heter How Small is the Universe? Ja. De jævlig bra. Så den ene zoomer de så langt inn de kan, ja. Helt ned til Planck og sånn, mm. Og forteller om liksom hva det minste teoretiske vi kan se for oss, ja. Og snakker om kvantefysikk, og andre vei så zoomer de så mye ut de kan. Mm. Veldig kult. Men i hvert fall, ja, det kjempegult. Jeg har ikke sett de, men det var et godt tips. På Planck-nivå så ser man at vi har det som heter kvantefluktasjoner, altså det en form for energipartikler som flukterer ved at de spinner med lysets hastighet. Og det, altså du kan, jeg håper å si, alle de som følger med på lottosendingen, de har sett den der svære kula, eller den beholderen som inneholder alle disse 36, er det ikke 36 tall? Jo, sånne små kanskje, ja. Sånne tennisballer eller pingpongballer. Jeg vant aldri, så jeg slutta med det. Ja, ikke sant? Men når de blåser luft inn i der, så spretter de seg rundt, ikke sant? Helt sånn random, altså inni den der bobla. Og sånn tenker man det inni et sånt kvantepartikkel, at det sånne energibobler som fyker rundt i en vanvittig fart, og som da altså utgjør et enormt energipotensial. Så hvis du klarer å organisere den energien, for eksempel da i form av et atom, og du klarer å organisere atomene i form av et molekyl, og du klarer å organisere molekylene i form av grunnstoffer, så har du plutselig det alt det du trenger for å bygge den materielle verden, ikke sant? Så du klarer å styre det, hvis du klarer, styre og organisere det på det minste nivået? Ikke sant? Hvis du må starte med det minste nivået, og altså på det minste nivået, så er det altså enorme energipotensialer. Så når du klarer å organisere den energien i en struktur, da klarer du å skape masse. Så masse er altså energi sammen med informasjon, for informasjon trenger du for å kunne lage en struktur. Sånn at energi og informasjon gir masse. Så vi har jo denne berømmelige ligningen til Einstein, som han klarte å komme opp med et lyst øyeblikk for 100 år siden, eller han. E er lik MC i annen, ikke sant? Og for de fleste mennesker så er dette helt ubegripelig. Altså jeg har aldri skjønt hva det egentlig er. Altså, jeg kan skjønne sånn konseptuelt hva det betyr, men hva det egentlig er, det har jeg aldri skjønt. Og det det svært få som har skjønt. Fordi, altså masse, ok, masse er liksom det vi kan ta og føle på, mm-hmm. Men hva er det egentlig? Det det nesten ingen som vet, altså innerst, altså hvordan har det oppstått? Vi vet ikke. Lyshastigheten, som da C-en, ikke sant?
Det da en visst nok, altså lyshastigheten sånn veldig nært opp til 300 000 kilometer per sekund, 299, et eller annet per sekund, kilometer per sekund. Hvorfor stopper den der liksom? Vi skjønner ikke det. Ok, så vi har altså to elementer, M og C, som vi egentlig ikke skjønner hva og det skal da være lik E, og energi, og hva energi for noe egentlig? Altså vi vet hvordan det funker liksom, at vi kan bevege armer og bein, men hva det egentlig? Det skjønner vi heller egentlig ikke. Så den ligningen består egentlig, men sier at det som vi ikke skjønner er likt noe annet som vi ikke skjønner. Derfor så den der, jeg lik MC annen, like genial som den der uforståelige, ikke sant? Mm. Men nå har den altså, nye måten å se kvantefysikken på, klart å gjøre dette på en begriplig måte. Altså at du kan også skjønne hva denne ligningen betyr. Da. Og da må du starte helt ned på Planck-nivå og se på disse kvantefluktuasjonene og se at energi er et, altså det er basic i hele universet, så er det fluktuasjoner ned på det aller minste nivået som da er et, som opptrer i form av et spin. Sånn at spin er, skal vi si, basis for å organisere hele universet gjennom matematiske modeller. Og så at noe spinner. At noe spinner. Og du, unnskyld, du kan jo se, når du ser ut på galakser, så ser du at det spinner, ikke sant? Mm-hmm. Hvis du ser på en, et satellittbilde av en orkan, så spinner det, ikke sant? Du ser det nesten som et sånt hjul med en kjerne i midten. Eller badekaret. Eller i badekaret har du virbler. Sånn at spinn, er det samme, det foregår også da inne i atomet, er det energispinn, sånn at den, skal vi si, Rutherfords atommodell som han presenterte i 1911, som bestod av hvor elektronene var fremstilt som sånne satellitter, sånne kuler som svevde ut akkurat som planeter rundt sola, ikke sant? Det var en veldig, veldig forenklet modell. Det er energi som spinner. Elektronene utgjør et energipotensial i form av spinnende energi, og kjernen utgjør et annet energipotensial. Og dette spinnet, dette energispinnet, når det blir organisert, som sagt, i strukturer, så kan du bygge materie med det, ikke sant? Men så kan du igjen spørre, hvor kommer disse fluktuasjonene fra? Da? Hva er det som setter i gang dette spinnet? Hva er det som... Og der er vi liksom inn på hele kjernen da, i skapelsen. Det må være en eller annen kraft, en eller annen drivkraft som ligger bak dette, og som man da mener er dette merkelige fenomenet, dette mystiske, uforklarlige bevissthetsfenomenet, ikke sant? Ok, noen kan kalle det Gud, noen kaller det kosmisk intelligens, noen kaller det prana, chi, ka i forskjellige kulturer, ikke sant? Altså denne uendelige kraften som egentlig hele tiden sørger for å holde dette drivverket gående, og som hele tiden lærer om seg selv. Så når du ser på verden på den måten, at vi lever i en bevissthet, altså nesten som om vi lever inni en tanke, hvor hele tiden denne tanken har et formål, det å lære om seg selv. Sånn at alt det den tanken skaper er individuelle enheter som representerer tanken, men som da får fri vilje til å skape og utforske på egen hånd, ikke sant? Sånn som vi er. Sånn som vi er. Og jeg husker jo TV 2... Og fisk. Og fisk. og tang, og maneter, og you name it. Jeg husker TV 2 for mange år siden hadde et sånt mantra, eller et slagord som de presenterte, som var «Se hva som skjer». Mm. Og egentlig så er det det som skjer altså i hele vår virkelighet. Hele vår tilværelse er basert på konseptet «se hva som skjer». Universet ønsker å lære om seg selv, og mens det lærer, så utvider det seg hele tiden. Og innenfor, vi har jo også innenfor kosmologien, da, eller astrofysikken, så har vi prøvd å kunne finne måter å forklare hvordan universet beveger seg på. Og vi ser, vi har klart å se at universet utvider seg hele tiden, og i hastigheten som det utvider seg på, så kan man da regne seg tilbake og tenke seg at sannsynligvis, fordi det utvider seg, så må det ha egentlig startet et sted. Mm. Da tenker man at det startet som en liten klump, og så kan man regne seg tilbake til 13,7 milliarder år.
Men så det er liksom derfor har man fått denne teorien med Big Bang, ikke sant? Fordi at man ser at det er en ekspansjon. Og hvis du ser på dette med sånne newtoniske, eller skal vi si vanlige fysiske briller, så betyr det at når noe utvider seg, så må det ha startet et sted, ikke sant? Logisk sett. Det som overrasket forskerne for en del år tilbake, var at de så at i en eksplosjon, hvis du tenker at universet har startet som en eksplosjon, så vet vi at i en eksplosjon så vil hastigheten være størst i utgangspunktet, og så vil den avta etter hvert som tingene, som elementene i eksplosjonen beveger seg fra hverandre, så blir hastigheten mindre og mindre. Det som er veldig rart i universet, at det er et motsatt. Ja, så liksom har du en bombe, så er den sterkest jo nærmere du er. I det du smeller, ikke sant? Men jo lengre fragmentene fyker av gårde, så mister de. Svakere blir den. Altså energien, og svakere blir den, ja. Ikke sant? Til slutt så detter de ned, liksom. I universet så skjer det motsatte. At hastigheten stiger. Hastigheten øker etter hvert. Ikke sant? Yes. Og dette har jo vært voldt vitenskapsmenn enormt med hodebry. Hvordan i all verden kan universet ikke bare utvide seg, men det utvider seg raskere og raskere, det akselererer. Ok, hvordan skal du forklare det fysisk da? Hvis vi bruker den kjente fysikken til Newton, med tyngdekraft og gravitasjon og elektromagnetisme og så videre, disse kjente fysiske kreftene. Ok, da eneste logiske forklaring er at på grunn av gravitasjonskraften så må det være da en eller annen gravitasjonskraft der ute som gjør at det trekker dette til seg, ikke sant? Og så har man da regnet ut at den kraften må utgjøre omtrent 96% at det må være en materie da. En materie som har en så stor gravitasjonskraft at den gjør at den trekker liksom tingene utover mot seg, ikke sant? Og den har man regnet ut at den må være ca. 96% av det fysiske som vi kan se i universet, så må det være 65% av det som vi da har definert som mørk materie. Aldri noen som har sett det, aldri noen som har observert det, men man har regnet seg fram til på basis av de fysiske lovene som vi har her på jorda, at sånn må det være. Ja, de har sett at ting går mer og mer fra hverandre, ja. Og så har de prøvd å forstå hvorfor, ja. Men de klarer ikke å måle, og de klarer ikke å se det. Ikke sant? De bare vet det skjer, og det er en energi, ja, en kraft. Så den eneste logiske forklaring, hvis du bruker vanlig fysikk, er at det må være en kraft som trekker utover, en gravitasjonskraft, representert ved en materie som ikke vi kan se. Ikke sant? Vi kaller det for dark matter, eller mørk materie. Samme med energi, at vi ser at det er så mye energi i universet som ikke vi kan forklare, da kaller vi det for mørk energi. Så det, for å få regnestykket til å gå opp, da, så har man innført disse begrepene, mørk energi og mørk materie. Og da funker ligningene liksom med vår type vitenskap. Jeg så en sånn dokumentar om en dude inne i et fjell som har i 30 år prøvd å finne dark matter. Men hvis du da ser på universet med helt andre øyne, med nye øyne, som veldig mange fysikere gjør. Ok, Terje, jeg skal løpe på do før vi går dit. Ok. For nå klarer jeg ikke å holde meg lenger. Nei, du har en slags indre gravitasjonskraft som propellerer deg i retning av toalettet. Ja. Nå er du inn på noe. Ok. Ja. Yeah. Vi var på dark matter, og, altså mørk energi og mørk materie. Så igjen, hvis du bruker vanlig fysikk, så er du nødt til å innføre disse begrepene mørk materie og mørk energi for å kunne få ligningen til å gå opp ved at universet ikke bare utvider seg, men også akselererer. Ikke sant? Hvis du går inn og bruker kvanteforståelser, som da inkluderer altså disse kvantefluktuasjonene, og som igjen da sporer oss inn og tar inn dette begrepet bevissthet, og at universet egentlig er en evig lærende kreativ prosess i seg selv, som, altså i sin grunnleggende natur, så forklarer det på en veldig enkel måte hvorfor det utvider seg og går raskere og raskere. Fordi at hele tiden så er det altså en utveksling av informasjon i en sånn evig feedback, i et evig feedbacksystem, og det vil hele tiden vokse. Altså vekst er et grunnleggende konsept i hele systemet, ikke sant? Og derfor så vokser universet raskere og raskere og raskere.
Men jeg har lyst til å gå litt tilbake igjen til, til utgangspunktet det vi begynte å snakke om. Og prøv å tenke litt på det du sa. Fordi ikke sant, du har de, denne, de vanlige forskningene og teoriene som setter ord på det man ikke forstår i dag, at universet vokser, og de ordene er dark energy og dark matter. Ja. Og så ser du på kvantefysikken, som har teorier som sier at det finnes en universell bevissthet. Eller en kraft. Altså, en kraft. Som, altså det finnes energi og informasjon ja. Som det grunnleggende i hele, altså i vakuum da, eller i hele, skal vi si, eksistensen. Og den informasjonen, den har da, altså den, det er den som strukturerer, som strukturerer kvantelementer og skal jeg si på en subatomært nivå slik at du kan bruke etter hvert altså som jeg sier atomer, molekyler, grunnstoffer til å bygge materie, ikke sant? Men det kan ikke skje vel gjennom rene tilfeldigheter fordi at vi ser jo at naturen hele tiden altså evolusjonen strever hele tiden mot samarbeid, mot harmoni og mot skjønnhet. Altså hvis du ser rundt deg i naturen, så er den full av samarbeid, harmoni og skjønnhet. Samtidig som den er brutal. For ja, den er beinhard også. Alle spiser hverandre for å overleve, ikke sant? Det er greit nok. Men allikevel så er hele fremveksten av naturen, altså, den er helt mirakuløs egentlig. Og det var det jeg tenkte vi, for å komme litt tilbake til utgangspunktet. Altså, Einstein sa det på den måten at du kan velge å se på livet som noe helt ordinært, som vi... alle fleste av oss gjør, ikke sant? Vi står opp på morgenen og skal på jobben i dag. Tusen. Altså, det er en, liksom en... Livet er en veldig sånn ordinær greie, ofte litt kjip, plagsom, noen lyspunkter innimellom, ikke sant? Som gjør at du har lyst til å ta noen dager til, eller noen år til. Men så kan du også velge den andre alternativet, det å se på livet som noe spektakulært, noe mystisk, noe mirakuløst. Og hvis du velger det alternativet, så blir også livet ditt utrolig mye mer fascinerende og spennende å leve. Og, ja, for det er det man... Nå er vi jo litt på det å leve som menneske, da. Ja. Men det er jo det man burde på en måte prøve å tenke mer på og over. Disse tankene er ikke så lett å liksom ta innover seg og begynne å jobbe med opp i hodet. Nei, det er ikke det. Fordi at vi er på en måte så... skolert eller indoktrinert i at livet er et evig pes for å overleve, ikke sant? For å skaffe tak over huet og mat på bordet og skal vi si, bringe slekta videre. Det har liksom vært det. Og når vi da har religioner som har gitt oss regelverk og rammeverk som er veldig sånn materialistisk orientert, at du, altså bare at du, den ideen om at du er født syndig, og at du skal streve hele livet for å bevise at du egentlig er litt ordentlig, sånn at du kan komme til himmelen og ikke til helvete. Altså for en idé. Altså. Mm. Men dette har blitt trøkket ned i halsen på folk gjennom hundrevis av år, og har gjort at, ja. Jeg leste jo den The Power of Now, ja. Eckhart Tolle nå, som for så vidt handler om å leve mer bevisst, ja. Leve mer i nuet. Mm. Og han sier at det er noe vi mennesker har i stor grad mistet da. Fordi, som vi snakker om, vi lever i den konstante fighten om å få til ting, kjøpe ting. Mm. Vi lever i, den, i det samfunnet som har lært oss opp til at vi må gjøre det på visse måter, vi må ha så mange barn, vi må gjøre det sånn og sånn og sånn. Mm. Og så sier han at vi glemmer hele tiden å være bevisst, å være til stede her og nå. Og jo mindre til stede du er, jo mer fører det til sykdom, stress, fortvilelse og annen faenskap. Han har helt rett. Jeg begynner å bli veldig enig med han. Den er ikke så lettlest enn boka, så jeg må liksom jobbe med meg selv. Ja. Og det er jo det, mye av det vi snakker om i dag også. Det krever at du faktisk tenker litt nytt og vrir hodet ditt litt annerledes. Men altså, hvis du går inn i naturen og ser på hvor fantastisk den er, så du skal ikke gå langt inn før du skjønner at du lever altså, i et mirakel. Og jeg har lyst til å nevne bare et eksempel.
Det en biolog, en engelsk biolog som heter Rupert Sheldrake. Han en fantastisk visionær fyr. Han har to sønner. Den ene sønnen heter Merlin Sheldrake. Han i slutten av 30-årene og også biolog. Han har viet sitt liv til å studere sopp. Mm. Og han kom nettopp nå ut med en fantastisk bok som heter Entangled. Den kjøpte jeg, fordi du la den ut på Facebook i jula, gjorde du ikke det? Jeg gjorde det. Jeg bestilte den, jeg. Ja. Bare lyst til å ta et eksempel derfra. Gjør det. Altså, soppen, den har et... den ser vi på overflaten som en sopp, men det liksom bare frukten, akkurat som eple frukten på et tre, så den soppen på overflaten bare frukten på et vanvittig nettverk som ligger under bakken. Og dette nettverket består av det vi kaller for et mycel, som et, altså et sånn trådnettverk, som ser ut som nesten som et internett. Altså, det sprer seg i alle retninger. Det naturens internett. Det naturens internett. Og hver av disse trådene, som kalles for en hi-fi, de har en egen intelligens, fordi de ute for å lete etter vann og næring, og måter som soppen kan skaffe seg, altså ting som gjør at den lever, ikke sant? Soppen har ingen hjerne, men alle disse tusenvis av forgreningene har nesten en slags innebygd bevissthet. Og så har de gjort eksperimenter. Sopp elsker litt sånne gamle tre... altså, de elsker cellulose. Så at hvis du plasserer en sånn muggsopp, eller ja, de har masse sånne latinske navn som jeg aldri klarer å uttale. Men hvis du plasserer en sånn sopp i et laboratorium og et trestykke ved siden av, så klarer den ganske fort å bevege seg bort til det trestykket og begynne å krype inn i det, ikke sant? Det de gjorde i et laboratorium var at de tok grunntegningen fra en etasje på IKEA. IKEA jo som kjent en ganske smart labyrint, ikke sant? Mm. Du skal ledes inn i ene enden, og de sørger for at du nødt til å gå forbi absolutt alle varene før du slipper ut i den andre enden, ikke sant? I en sånn enorm labyrint. Veldig ofte hvis du har dårlig tid, du skal bare fort inn og hente noe, så hvor i all verden kan jeg ta shortcuts for å komme fortest mulig? Ja, det helt jævlig. Og så ender det opp med å måtte gå hele labyrinten. Så må det ender med å gå hele labyrinten. Det de laget en fysisk modell, av en etasje på IKEA i labyrinten, med også da disse mulighetene for snarveier som de som jobber der kan ta, ikke sant? Når de skal gå frem og tilbake. Og så satte de plassert en sopp i den ene enden på inngangen, og så et trestykke i utgangen. Så viser det seg at i løpet av relativt kort tid, så klarer den soppen å finne den raskeste veien fra A til B gjennom den labyrinten. Altså den har en intelligens, og det som greia med soppen er at den sender ut altså et sånne tentakler, eller hva man skal kalle det, i alle mulige retninger, og der hvor den ser at det et fremskritt, at det en mulighet, så forsterkes den, mens der hvor du kommer inn i en blindgate, så trekker den seg tilbake igjen, eller bare forsvinner, ikke sant? Så kroppen beveger seg som en sånn, eller soppen beveger seg som en sånn enorm organisme, som hele tiden prøver å finne det smarteste og lureste stedet å bevege seg. Så det da en spesiell sopp som har funnet en ganske snedig måte å formere seg på. Fordi at altså selve det som vi ser på overflaten, som dette fruktlegeme, der sitter alle sporene. Når vinden blåser, så blåser sporene bortover jorda, og så kan soppen også formere seg på den måten, ikke sant? Så det da en sopp som har funnet noe veldig smart, fordi den må komme seg litt opp i høyden for å kunne få spredt seg med vinden. Og det har den ikke anledning til å gjøre selv. Så det den gjør, at den kryper, altså den får tak i en maur, en spesiell type maur, som han refererer til i boka der, og så invaderer den mauren, og så klarer den, fordi mauren vil da ikke, det en sånn type maur som ganske svær, men den beveger seg ikke i høyden, den kryper aldri opp på planter, så klarer soppen å rett og slett invadere maurens tankesett, og syke, som gjør at den får maveren til å krype høyt opp på et blad. Hmm. Og så får den maveren til å bite seg fast i det bladet. Og når maveren har bitt seg fast i bladet, så dreper soppen maveren, og så vokser det da en sopp opp
av kroppen til møveren med sporer, så kommer vinden og blåser det ut, og så formerer den seg. Så den bruker altså en annen levende organisme som kan bevege seg fritt til å transportere seg selv dit hvor den kan få spredd sporene. Altså da kan du begynne å lure på hva slags intelligens det som styrer dette her. Ja, jeg har sett det bildet også, altså maur med en sopp som står opp av hjernen på. Og vi har sett at altså, sopp er faktisk den organismen, den største levende organismen på jorda, den kan spre seg flere hundre kilometer ut i hver retning. Og under bakken så er det altså da et nettverk hvor soppen kommuniserer med røttene på trærne. Den vever seg ofte inn i røttene på trærne og hjelper røttene med å finne vann, for eksempel. Så man ser at det er altså utrolig høy intelligens under bakken. Og trær kan kommunisere med hverandre gjennom... Trær kan kommunisere med hverandre via blant annet soppnettverket. Så det er et, altså et internett som utveksler informasjon hele tiden under bakken. Og dette her altså, har man oppdaget bare i de senere år, som man har studert dette her, men man blir bare altså helt... Det er altså helt mindblowing hva som egentlig skjer i naturen. Og for eksempel denne trøffelsoppen, da, som da ikke har en sopp opp på bakken som kan spre sporene, den lager altså en trøffel, altså en klump under bakken, som ligger kanskje en halvmeter under bakken, og som inneholder sporer. Men for at den skal kunne spre seg, så er den avhengig av at noen kommer og graver den opp og bringer den ut i friluft. Og så klarer den trøffelen å frembringe en lukt, som er så sterk at den siver gjennom en halv meter med jord opp på overflaten, slik at en gris eller et villsvin eller en hund blir så fascinert av den lukten at den graver seg ned til trøffelen og spiser den, og bæsjer den ut igjen litt senere, og da sprer sporene seg, ikke sant? Altså, og i tillegg, man kan jo legge på i tillegg av alt det her, at det finnes jo også psykedelisk sopp, som mennesker tar, som åpner opp nye hjernekanaler, nye bevissthetsforståelser, nye måter å tenke på. Og det finnes jo teorier der ute om at det også har hjulpet oss mennesker å utvikle oss. Ikke sant. Det er veldig rart at, eller veldig, ikke rart, veldig mystisk, fascinerende og inspirerende å vite det at det finnes noen typer shop der ute som på en måte nesten er designet da. For at menneskehjernen skal utvikle seg og forstå nye ting om livet. Og ikke sant? Altså, sopp er et helt utrolig fascinerende tema. Jeg anbefaler sterkt den boka til Merlin Sheldrick. Og altså, vi vet jo at vikingene spiste fluesopp når de dro i krigen. Altså, da gikk de jo helt berserk, ikke sant? Og kappa huet av folk over en lav sko, uten antydning til empati eller emosjon, ikke sant? Så det var helt til de fant fleien, vet du. Da slutta de å krige. Ikke sant. Det er det jeg tipper var greia. Nei, så, men altså det igjen, poenget er det at naturen er altså så fantastisk og mirakuløs. Når du begynner å studere det på, i hvert fall ned på, skal vi si, mikrobiologisk nivå, så blir du bare helt starstruck. Altså da skjønner du, og dette her er jo samme inni kroppen, som nevnt i sted, altså vi består av 50 000 milliarder celler, som hele tiden lever i harmoni, og de lever altså i harmoni med et antall mikrober i form av både sopp, bakterier, virus og parasitter, som vi er helt avhengige av for at vi skal kunne fungere. Altså hele tarmkanalen vår har i seg milliarder av bakterier og sopp for å kunne ekstrahere altså næringsstoffer som det kan sende ut i blodet og inn til cellene våre. Så det er også, naturen er helt sinnssyk når du begynner å se det på nært hold. Og kroppen din er altså en skapning som inneholder så mange livsformer og som fungerer helt perfekt uten at du behøver å skjenke den en tanke. Det eneste du må gjøre er å liksom putte litt fuel inn i kjeften av og til for å få maskineriet til å gå, ikke sant? Altså du kan nesten sammenligne med at hvis du setter deg inn i en hypermoderne elektrisk bil, en Tesla eller en Tang eller en ID eller hva det nå heter for noe, det eneste du må gjøre er å holde i rattet og ha den ene foten på enten gasspedalen eller bremsen, og hvordan den bilen er konstruert, hvordan den fungerer, hva som driver den, hvor strømmen kommer fra, hvordan den genereres, bør du ikke skjenke en tanke, men da er du liksom bare inn der, og så kjører du. Kanskje er det sånn med, skal vi si, vår sjel, at vi bare har fått muligheten til å innta denne kroppen som en sjåfør inntar en bil,
For det denne kroppen du trenger for å kunne bevege deg i denne fysiske verden, hvor du har fem sanser, fem fysiske sanser, og du har emosjoner, du har følelseapparat og så videre som med på å styre hele din opplevelse av dette, ikke sant? Og du har en tankevirksomhet som kan reflektere og resonere og ta valg. Akkurat som du har de instrumentene du trenger, og den kroppen du trenger for å kunne manøvrere i denne fysiske virkeligheten, og være en representant for helheten, og utforske virkeligheten akkurat sånn som du vil. Du er helt unik, samtidig som du er en del av en helhet. Mm. Og så kommer vi, altså det er så mange temaer her, at det blir nesten dårlig, men så kommer vi inn på hvordan kan disse tingene kommunisere med hverandre? Hvordan kan dette, altså med PSI, altså dette, hvordan kan... Hva er PSI? Det er altså, eller ESP kan vi også kalle det, altså Extra Sensory Perception. Altså det er PSI er, og ESP er altså sånn overnaturlige paranormale fenomener, som vi gjerne kaller det. Tankeoverføring, synskhet, det å kunne påvirke materie med tanken og så videre, sånn som Uri Geller som bøyer skjer, ikke sant? Som er et faktum, jeg har sett dem foran mine egne øyne, som jeg nevnte. Alt dette, forresten så vil jeg anbefale en fantastisk bok, som er skrevet av en god venn av meg, Terje Simonsen fra Mandal, har skrevet en bok som heter «Våre skjulte evner». Han har sammenfattet altså, all den forskningen som har vært de senere årene på disse fenomenene. Mm. Den boka har kommet ut på engelsk, og har fått, han har vunnet en kjempepris i utlandet, The Theory of Almost Everything, som han heter på engelsk, eller tror jeg det han kalles. Men Terje Simonsen, «Våre skjulte evner», alle som er interessert i å vite mer om forskning på bevissthet og på disse fenomenene, sterkt anbefaler den boka. Alle disse fenomenene kan man nå forklare gjennom kvantefysikk, som vi var inne på. Og da, bare for å ta den korte forklaringen, eller den, skal vi si, populære forklaringsmodellen, vi har et fenomen i fysikken som heter non-local entanglement, på norsk ikke-lokal sammenkobling. Og det er bevist gjennom et eksperiment som er gjort tusenvis av ganger. Hvis du tar en laser og skyter mot et, for eksempel et stykke karbon, sånn at den laserstrålen, altså laseren består av fotoner som er sånne lyspartikler. Og så hvis du skyter det mot et prisme, da, eller et stykke altså sånn karbonmateriale, så vil det dele seg sånn at noen av de fotonene forsvinner ut til høyre, og noen forsvinner ut til venstre. Så du splitter laserstrålen? Du splitter laserstrålen på en måte, ikke sant? Mm-hmm. Hvis du da tar tak i, eller kjører fotonene som drar ut til venstre, hvis du har et rom da, som er, la oss si, det er 100 meter i hver retning av gangen, så setter du opp en polariserende plate og en detektor bak, og sånn at det lyset som da går gjennom den polariserende plate vrir seg, altså at alle, du vet at et lys beveger seg i veldig mange forskjellige svingninger, sånn helt på kryss og tvers, unnskyld. Hvis du kjører gjennom et polarfilter, sånn som du har polariserende solbriller eller foran kamera, så ensretter du svingningene, ikke sant? Så har du en detektor bak som da kan registrere at du har ensrettet disse bølgelengdene gjennom polariseringsfilteret. Så viser det seg at lyset i den andre enden, hvis du da har en plate som registrerer lyset der, så skjer det samme med lyset som går den veien. Mm. Altså, selv om du ikke gjør det samme. De partiklene på høyre siden har gjort det samme som partiklene på venstre siden ble tvunget til å gjøre. Så det betyr at det må være en slags sammenkobling mellom de partiklene, fordi at de har et felles opphav, sånn at når det ene blir utsatt for en form for påvirkning, så får du det samme resultatet der ute. Og dette er da dratt videre, og de har gjort disse eksperimentene over mange kilometers avstand. Og så har de regnet på det, og så viser det seg at uansett hvor stor den avstanden er, altså om det er fra den ene siden av universet til den andre, så vil, altså på grunn av denne effekten da, med ikke-lokal sammenkobling, så vil partikler som i utgangspunktet har vært en enhet, alltid ha en slags referanse til hverandre. Og det skjer momentant, altså når avstanden er så stor, at du trenger en hastighet større enn lysets hastighet for å komme derfra til ditt,
momentant, så skjer det allikevel, så det overgår lyshastigheten. Og så kan man lure hvordan... Så det liksom... Du splitter et partikel, putter det på hver sin side av universet, og hvis du gjør noe med det ene, så vil det også skje med det andre. Yes. Enkelt, ja, enkelt forklart. Dette er et eksperiment som er så grundig dokumentert. Ja, det er, jeg har sett det mange ganger, ja, og det, man kan google den. Ja, og så har jeg spørsmålet, hvordan kan dette skje? Ikke sant? Hvordan kan vi ha kommunikasjon på tvers av universet? Fortere enn lysets hastighet. Altså millioner av ganger fortere enn lysets hastighet. Så har man da skjønt at det er noe som heter wormholes, ormehull. Det kan veldig enkelt forklares på denne måten. Ormehull, ting på norsk høres. Ja, det høres helt idiotisk ut. Hvis dette, hvis du tenker at hvis du ser på universet, da bare sånt, tar et snitt av universet, så du får et plan, og så skal du reise fra den ene siden av arket, da holder jeg et papirark i hånda, til den, altså fra det ene hjørnet av papirarket til det andre hjørnet, ikke sant? Altså i vår fysikk så må du da reise hele avstanden over her, en diagonalt, og i universet så vil det ta temmelig en lang tid. Men hvis du tar og bretter arket sammen, sånn at de to endene fra den ene altså møter hverandre, så blir jo avstanden lik null. Mm-hmm. Og det er sånn man tenker seg at et ormehull, eller wormhole, fungerer. Altså det er rett og slett en snarvei ved at universet bretter seg sammen, på en måte. Sånn at du, slik at de to partiklene som egentlig splittet hverandre og ble sendt i hver sin retning, de er egentlig allikevel koblet sammen hele tiden, ikke sant? Og på den måten så tenker man da... Nå begynner vi å nærme oss at ekte liv blir science fiction. Ikke sant? Yes. Og så tenker man at hele universet er konstruert som en enorm samling av sånne ormehull, både i store, aller største formater og i minste formater. Og man snakker også om black holes, altså sorte hull, hvor ute i universet det virker som det er så sterk gravitasjon. Altså hvis du ser på dette spinnet igjen da, i en galakse, så er det et senter, ikke sant, hvor det bare er et sort hull. Det samme hvis du ser på et satellittbilde ovenifra av en orkan, så er det et sort hull i midten. Og på grunn av dette spinnet så mener man at gravitasjonskraften i senter av dette spinnet er så sterk at lys ikke kan slippe ut. Det kaller man for et sort hull. Nå har man oppdaget, i hvert fall visse fysikere mener at de har oppdaget dette, at sorte hull også finnes inni protonet. Altså at hele at dette sorte hullet er da en grunnleggende konstruksjon i det subatomære. Så det finnes både på makro- og mikronivå? Da. Yes. Og disse sorte hullene er også da med på å gi opphav til disse såkalte ormehullene. Sånn at informasjon, altså hvis man ser igjen tilbake på dette med bevissthet, at bevissthet er også informasjon som er i bevegelse, som transporteres og som uttrykker seg gjennom energi, så må denne informasjonen kunne flyte på kryss og tvers overalt. Og man mener da at det skjer gjennom sånne ormehull. Og igjen, så for å ta dette enda et skritt videre, så snakker man da om at universet i sin grunnleggende natur er holografisk. Fordi et hvert punkt i universet, hvert proton inni hvert eneste atom i hele universet, inneholder egentlig aksess til all informasjon om alt annet i universet. Og det er det holografiske prinsippet. Altså hologrammet ble oppdaget på 60-tallet ved at man kunne lage en slags tredimensjonal fremstilling av et bilde ved hjelp av en laserteknikk. Altså at hvis du bruker en laser og en sånn innretning med forskjellig speil, så kan du lage et tredimensjonalt bilde på en plate, på en fotografisk plate, som egentlig da er et interferensmønster. Fordi du splitter laserstrålen i to, og så sender du den ene strålen rett mot objektet, som da reflekterer lys på en fotografisk plate, og så sender du den andre strålen direkte på fotoplata, sånn at den bruker litt kortere tid på å komme fram til den fotografiske plata, men det er opprinnelig samme lyset, så får du et interferensmønster der. Ikke sant? Og i det interferensmønstret så lages da informasjonen om
det objektet som du også har belyst da med laseren. La oss si det et eple da, ikke sant? Når du da belyser denne fotografiske plata etterpå, etter at den fremkalt med en laser, så vil du se eplet som en tredimensional greie. Hvis du beveger hodet fra side til side, så vil du se dette. Vi kan se det på enkelte sånne postkort. Det har du sikkert sett, sånne holografiske postkort, hvor du faktisk ser tredimensionalt ut, ikke sant? Jeg har et sånn holografisk bilde hjemme. Ikke sant? Det er utrolig fascinerende. Hvor du går rundt det, så dukker opp forskjellige insekter og dyr. Og ikke sant? Og du kan se, hvis det står en stolpe midt i bildet, hvis du beveger litt hodet, så kan du se hva som bak stolpen, ikke sant? Men det ser du ikke når du står rett forfra. Det som også en del av dette holografiske prinsippet at all informasjonen for at det skal fungere ligger egentlig lagret i hver minste del. Så hvis du tar et holografisk bilde og kapper av en liten bit og belyser det med samme type lys, så vil du også få det samme bildet, bare litt dårligere oppløsning. Du kan kappe det enda mindre biter, enda mindre biter. Det inneholder informasjon om helheten fordi det ligger i dette interferensmønstret, ikke sant? Sånn mener man da at også universet er konstruert etter det holografiske prinsippet, at det finnes altså, det finnes informasjon i hver eneste bestanddel, i hver eneste partikkel, som om helheten, ikke sant? For å bruke et annet eksempel da, tenk deg at Oslofjorden ligger helt som en speilblank i flate en søndagsmorgen. Ikke vært noe båttrafikk, ikke noe vind, alt bare et eneste speil. Så kommer en båt tøffende, og så lager den da en bølge, en sånn V-formet bølge, ikke sant? Hvis du har et litt avansert måleinstrument, så kan du måle høyden på den bølgen, og så kan du måle hastigheten som den beveger seg på, og så kan du regne deg frem til hvor stor den båten er, hvor bred den er, hvor dypt den ligger i vannet, og hvilken hastighet den beveger seg med. Det forteller den bølgen om, ikke sant? Ok, så kommer en båt til og krysser den andre veien, og så får du et sted hvor disse bølgene krysser hverandre. Hvis du har et litt mer avansert instrument, så kan du ut fra den nye bølgen som skapes, den interferensbølgen, beregne hastigheten og dybden og farten på begge disse to båtene. Hvis du har et ekstremt avansert instrument, og den søndagen viser seg å være den dagen hvor du har ferdeseilassen, hvor du har altså 500 seilbåter som krysser på et kryss og tvers av Oslofjorden og laget et helt sinnssykt bølgemønster, et interferensmønster av bølger, så kan du med dette ekstremt avanserte instrumentet gå inn i en av disse interferensbølgene og finne ut hvor mange båter det er, hvilke retninger de forskjellige har, og hvor dypt de ligger i vann, og så videre, og så videre, ikke sant? Sånn at hver eneste punkt i det bølgemønstret forteller noe om helheten. Og sånn er det også man tenker seg. Men da ville du trengt en superkraftig maskin og måleinstrument som vi ikke sant? Ja. Men sånn tenker man seg da at det holografiske prinsippet er i universet, at i hvert eneste punkt så er det på grunn av skal vi si, interferensmønstre i denne informasjonsflyten som flyter overalt, så ligger altså informasjonen om alt. Sånn at hele universet er i prinsippet en enhet. Og altså at vi lever i et unifisert, altså et the unified sammenkoblet univers. Det er det denne nye fysikken forteller oss, nye kvantefysikken, at vi lever i et univers hvor, som består av energi og informasjon, som og når den energien og informasjonen struktureres, så materialiserer den seg, mens den ellers bare eksisterer som potensialer, ikke sant? Det var en veldig kjent en som driver med kvantekjemi, som heter Lothar Schaeffer. Han har vært professor på Universitetet i Arkansas i USA, skrevet en fantastisk bok som heter The Infinite Potential, som forklarer hvordan det fysiske universet og alle livsformene, alle artene, alle tingene som vokser i naturen, er manifestert ut fra potensialer, sånn at du kan si, som han mener, at det finnes en slags, nesten en slags oppskrift, en arkitekttegning på hvordan forskjellige livsformer kan skapes, så ut fra de gitte forholdene på den planeten man er på, så kan det manifestere seg fra potensialet som er tegningen til det fysiske byggverket som er enten en maur eller en sopp eller et menneske eller you name it, ikke sant? Så derfor så er vi lever i et levende univers. Vi lever i en kreativ
bevissthet, og vi som mennesker eller alle andre skapninger bare forskjellige uttrykk for denne bevisstheten, hvor vi gjør våre unike erfaringer gjennom alt det vi opplever gjennom et liv. Og dette adderer seg til, fordi hjernen vår, den kringkaster alt det vi føler og tenker og opplever, samtidig som den mottar signaler fra det som rundt oss og former vår væren og vår gjøren, ikke sant? Sånn at livet egentlig ikke, altså du kan si at en fysisk skapning ikke en ting, men det en levende prosess. Altså du ikke en ting, du en levende prosess. Og hele tiden inni kroppen din så skjer det en utskiftning av cellene dine. Flere millioner celler skiftes ut hver eneste dag. Vi har cellregulerende systemer som sørger for at kroppen din har en jevn temperatur, at blodet ditt har en jevn pH på 7,365, at du har en riktig elektrolyttbalanse i cellene dine, du har at proteiner kan, eller aminosyre kan avlese de riktige genene for å skape de riktige proteinene som skal vi si, byggestenen inn i cellene dine. Alt dette skjer i et utrolig koordinert system, som gjør at du kan fungere som et levende menneske, i tillegg til at du da samarbeider med alle disse mikroorganismene, som egne, intelligente, levende systemer inne, og som opererer sammen med cellene dine. Altså, livet så vanvittig, fantastisk og mirakuløst, at jeg får helt, altså jeg får gåståpels over hele kroppen når jeg tenker på det, og så går vi rundt og ser på det som, faen, det en kjip dag, ikke sant? Med liksom, æsj, hvorfor skal jeg gjøre sånn og sånn? Og, ja, nei, jeg gleder meg til sommeren, skal vi liksom dra tilbake. Da skal man kose seg. Altså, det men jeg tenker på Terje, sånn, fordi vi snakket, ikke sant? Det i kvantefysikken man også har 11 dimensjoner, det det? Er det kvantefysikken? Hvis du snakker om bevissthetsdimensjoner, ja, altså, ja, det mulig. Altså, jeg jo ikke noen fysiker og ikke noen ekspert. Jeg bare lest meg til dette. Er det i kvantefysikken man også tenker at det finnes mange univers? Ja. Ja, det det. Altså, man, og det som man har tenkt seg tidligere, at det finnes mange parallelle univers. Parallelle univers, ja. Det kommet en ny teori nå, som sier at det ikke parallelle univers, men altså universene ligger utenpå hverandre, akkurat som i en sånn russisk dukke. Ikke sant? Hvor du har en dukke, og så kan du putte den inn i en ny som blir større og større og større, sånn at vårt univers bare et eller annet sted på treet, holdt jeg på å si, av større og større univers som ligger enten inni hverandre eller utenpå hverandre. Og når du ser på dette, både dette prinsippet med altså ikke-lokal sammenkobling, som gjør at vi kan forklare disse psykiske fenomenene med at du kan, altså, i og med at alt informasjon, når vi snakket om remote viewing, om at CIA brukte psykiske medier til å kunne sitte og tegne hvordan en militærinstallasjon i Russland eller på den andre siden av jordkloden ser ut, og få det bekreftet av den andre etterretningen og satellittbilder, så kan du lure på hvor kommer den informasjonen fra. Men når du ser at informasjonen egentlig flyter hele systemet, så hvis du har da trent opp en evne, som alle mennesker i bunn og grunn har, til å logge deg på dette informasjonsfeltet, så kan du egentlig hente ut informasjon om alt, ikke sant? Så det det man mener at, altså måten å forklare disse paranormale fenomenene på, rett og slett at noen har bedre evner enn andre til å logge seg på. De aller fleste mennesker faktisk på det nettet hele tiden, og de aller fleste har hatt opplevelser hvor du tenker at, fader Ulland, i dag må jeg ringe mora mi, og så i det du tar opp telefonen, så ringer telefonen. Ja du, hei, det din mor. Ja. Altså, jeg har opplevd det så mange ganger at det overgår langt det som ville være tilfeldig. Og dette har også gjort studier på, for eksempel på hunder, som plutselig reiser seg opp fra stolen og begynner å logre, fordi at eieren har bestemt seg for å dra inn fra kontoret. Selv om det var 2 timer før eller 2 timer etter det som normalt, så skjønner bikkja at nå kommer han om en time eller en halvtime eller om 5 minutter, ikke sånn. Og dette har gjort også vitenskapelige studier på hvordan hunder har en utrolig sånn intuitiv evne til å fange opp sånne signaler. Og det jo gjort eksperimenter med folk som kan påvirke datamaskiner. Altså hvis du har en sånn random generator som spyr ut metall, altså helt sånn tilfeldig rekkefølge, og så setter du en menneske ved siden av en maskin og som sier 17, 17, 17, 17, så viser det seg at tallet 17 foregår hyppigere enn det som ville være
ren tilfeldighet, ikke sant? Og igjen, altså, så tilbake til Uri Geller, for jeg spurte han, hva det du gjør egentlig? Ja. Når du påvirker materie, når du får en skje til å bøye seg, hvordan konsentrerer du deg? Nei, sånn, det veldig enkelt. Jeg bare lukker øya, og så sier jeg inn i hodet mitt, bend, bend, bend. Så stryker jeg litt med fingeren, og så sier jeg bend, bend, og plutselig så bøyer det seg. Er det jeg som gjør det, sier han? Det vet jeg ikke. Er det noen usynlige åndere ved siden av meg som gjør det? Jeg vet ikke. Det bare skjer. Og det samme, hvis jeg setter meg ned, lukker øynene og har fått en konvolutt i hånda, så plutselig så ser jeg på netthinna hva slags bilde det er, og så kan jeg tegne det. Er det jeg som gjør det? Ja, det er, jo ikke, er det noe spesielt magisk med meg? Jeg vet ikke, men jeg har alltid hatt en evne, sier han. Jeg oppdaget det når jeg var sånn 4-5 år gammel. Jeg synes det var veldig morsomt å gjøre det på skolen, fordi jeg ble plutselig veldig populær. Og nå har jeg tjent meg søkkerik på å lete etter olje og mineraler for store selskaper, så det har vært en utrolig gave. Men fremdeles i dag så vet jeg ikke egentlig hva som skjer, sier han. Men jeg er bare godtatt at sånn er det. Og han har jo blitt testet ekstremt grundig på, i laboratorier, ikke sant? Og kan gjøre de utroligste ting. Men igjen, dette kan forklares da når du ser på at informasjon flyter, og at tanken også da er en energi som er i stand til å påvirke andre typer energier. Fordi at igjen, tilbake, det grunnleggende i hele skal vi si, den fysiske verden er spinn. Hvis vi stopper dette spinnet, hvis jeg stopper spinnet i alle dine atomer, så vil det som blir igjen av deg da, er noe som er så lite at jeg er nødt til å se, det blir som et lite sandkorn som jeg er nødt til å se på i mikroskop, hvis jeg skal kunne helt tatt se hva som er igjen. Hele meg? Hele deg. Ja, sånn vil bare fordufte. Fordufte, hvis spinnet i dine atomer skulle stoppe. Men du snakket jo så om å klare etter hvert å kontrollere dette spinnet. Ja, altså... Vil ikke vi på en måte bli en allmektig gud til slutt, holdt jeg på å si, hvis vi klarer å kontrollere denne jo, altså, universelle det, kraften som styrer alt? Det er jo det som er det store spennende vi står foran nå, at altså, vi er jo allerede i stand til å kontrollere visse deler av dette, ikke sant? Altså, du kan med tanken kontrollere energiene i kroppen din og i cellene dine, ikke sant? Det er du som bestemmer hvordan du skal sette beina dine når du går, og så videre. Så du har jo en viss evne til å kontrollere dette spinnet som da er inne i, som skaper atomene og cellene i kroppen din, ikke sant? Sånn at tanken din er en utrolig kraft. Og da kan man jo tenke seg at for eksempel kunstig intelligens kan skapes slik at den... at den kan brukes til å kontrollere kraft, ikke sant? Dette spinner på atomært nivå. Nå gjøres det jo eksperimenter med å bruke kunstig intelligens til å... I forskningen, for eksempel, så bruker man nå kunstig intelligens til å prøve å tolke delfinenes språk. Altså, delfiner har et språk, det vet man. De genererer lyder og kommuniserer med hverandre gjennom lydbølger i vannet, ikke sant? Man har ikke klart å tyde språket, fordi det er ekstremt komplisert i forhold til vårt språk. Men med hjelp av kunstig intelligens, så mener man nå at man står rett foran et gjennombrudd, hvor du kan klare å tolke språket til det. Det blir jo helt spinnvilt, hvis du plutselig kan skjønne hva bikkja de sier. Tenk deg da hvordan vi kan bruke delfiner til å lære oss å forstå om havet, ikke sant? Til å kunne utføre oppgaver, til å... og håper å si, lete etter fiskestimer eller oljefelt eller hva som helst, når vi kan snakke med dem. Og ikke bare delfiner, men hvis vi kan da tolke språket til andre altså i naturen. Mm. Altså dette åpner helt sinnssyke muligheter. Og det samme hvis vi kan lære oss å kontrollere disse kvantefluktasjonene som da utgjør, som skaper materien på en sånn måte at vi kan kontrollere, altså vi har jo lært oss å kontrollere elektromagnetisk kraft, som er en del av, som også er skapt av disse kvantefluktasjonene. Man mener jo at det er to hovedkrefter i naturen. Det ene er den elektromagnetiske kraften, og det andre er gravitasjonskraften. Og så har man også noe som heter the strong force and the weak force på kvantenivå. Men man mener igjen at dette er også en del av disse to større definerte kreftene. Sånn at tidligere så har man sett på de to, altså elektromagnetisme og gravitasjon, som to veldig forskjellige ting.
Men nå ser man også at det er egentlig bare forskjellige, altså ulike uttrykk for den samme bakenforliggende kraften. Så hvis man klarer å knekke den koden da, kanskje også ved hjelp av kunstig intelligens, så kan man begynne å kontrollere gravitasjon. Vi har lært oss å kontrollere elektromagnetisk kraft. Vi kan produsere strøm, ikke sant? Vi bruker elektronikk, altså mobiltelefonen. Hvordan kan vi snakke med en fyr i Kina? Ved å slå et nummer, også et mikrosekund etterpå, så er den på tråden, ikke sant? Ja, altså, det er ikke så mange som skjønner det. Nei, det er ikke mange som skjønner det, men vi har lært oss å kontrollere elektromagnetisme. Og nå skal vi lære oss å kontrollere den andre hovedkraften, som er gravitasjon, fordi det er en del av samme helheten. Og da vil verden forandre seg radikalt, sier av disse nye forskerne. En av de som fronter denne forskningen er en fyr som driver et svært forskningssenter på Hawaii. Han har vært veldig lenge utskjelt, slettet fra Wikipedia, fordi han har så mange radikale ideer. Han heter Nassim Haramein. En helt utrolig visionær type. De fleste spår at han er... Altså, kommer til å rage like høyt i historien som Einstein, like før han får en Nobelpris i fysikk. Men han har laget en utrolig spennende serie som nå ligger på dette Gaia.com, hvor han forklarer alle disse tingene gjennom en serie med 12 halvtimer. Jeg sitter og sett på den serien nå i siste uka, og jeg bare helt blåst av banen. Han er ekstremt visionær. Han har veldig lenge blitt utskjelt fordi han ikke har en vanlig utdannelse som de fleste fysikere har. Han startet med å tenke på egen hånd, og har selvfølgelig da studert fysikk, men på en veldig utradisjonell måte, og det har vært hans fordel, sier han, fordi han har ikke låst i de, skal vi si, dogmatiske oppfatningene som har preget veldig mye av vår vitenskap. Da. Det er klart, når du går inn på en skole, så skal du lære alt det som folk har tenkt ut før, og så skal du bygge videre på det. Det er ikke så stort rom for å stille spørsmål. Hvis du går for en annen innfallsvinkel, så står det mye friere, ikke sant? Han er en av de, skal vi si, fritenkende vitenskapsfolkene som er i ferd med å skape en revolusjon innenfor forståelsen av veldig mye av kvantemekanikken. Utrolig spennende fyr, Nassim Haramein. Han driver noe som heter The Resonance Foundation på Hawaii. Veldig mange forskere som jobber sammen med han nå, og de kommer stadig ut med nye papirer. Han var for eksempel i 2012, så klarte han å regne seg fram til radiusen av et proton, som var mye, mye mer nøyaktig enn det som man tidligere hadde operert med. Og det året etterpå gjorde man et forsøk med denne akseleratoren i CERN, hvor man skulle beregne samme radiusen gjennom et fysisk forsøk, så viste det seg at de kom til samme resultatet som han hadde regnet seg til et år tidligere. Den gamle modellen, som er basert på den såkalte standardmodellen i fysikk, den viste et tall som var 4% større. Så da Nassim Haramein, med sin litt utradisjonelle tilnærming til fysikken, klarte å komme fram til et resultat som var mye bedre enn det tradisjonell fysikk klarte, ikke sant? Så det sier litt om hans potensialer, og han er i ferd med å revolusjonere veldig mye. Han blir selvfølgelig utskjelt og kalt for både en og andre av etablerte fysikere, fordi konsekvensen av hans ideer gjør at mange må putte sine doktorgrader i skuffen. Ikke sant? Samme som vi ser innenfor, altså jeg hadde jo en podcast her om kreftforskning, det samme skjer innenfor kreft, hvor vi også begynner å se på kreft som en helt annen, som har en helt annen natur enn det vi har trodd før, at det er en metabolsk sykdom som utvikler seg på grunn av forholdene i miljøet. Altså alle mutasjoner som skjer i celler er på grunn av at det prøver å tilpasse seg det miljøet som det er i, ikke sant? Sånn at kreft er ikke noe som oppstår på grunn av uflaks, det oppstår på grunn av endringer i cellemiljøet, som da skaper forhold som gjør at celler må konvertere til kreftceller. Og det er også en så revolusjonerende tanke at de fleste onkologer og tradisjonelle kreftforskere bare fnyser av det, fordi det utfordrer for mye, ikke sant? Ja, det er vanskelig når du har trodd på noe hele livet og plutselig endrer det. Ja, jeg er med og skal arrangere en konferanse i Oslo nå 30. april, i regi av Kostreform, som er en sånn ideell organisasjon som jobber for å få folk til å forstå kost på en bedre måte. Vi har fått denne fremste forskeren innenfor denne nye kreftforståelsen til å komme til Norge,
professor Thomas Seyfried fra Boston Universitet i Boston. Han skal fortelle om dette sammen med en sveitsisk forsker som også støtter dette. Og det er nå veldig mange forskere som ser på kreft med helt nye øyne. Men det er bare et eksempel på at vitenskap er ikke noe, altså det er ikke sementert. Altså vitenskapen utvikler seg hele tiden. Det er en, akkurat som livet selv, så er det en evig utviklingsprosess, ikke sant? Der vi, altså vitenskap er en evig læreprosess, hvor det som var en sannhet i går, nødvendigvis ikke er en sannhet i morgen. Og det er også innenfor fysikken, innenfor kvantemekanikken, innenfor kvantefysikken, innenfor kvantekjemien. Vi lærer hele tiden, fordi vi er en del av dette lærende universet, denne lærende bevisstheten. Nå har jeg skravlet som en foss veldig lenge, men jeg har en ting til på, som jeg gjerne vil snakke om, hvis vi rekker. Ja, ja. Kjør på dere. Det er mange mennesker. Det er veldig spennende. Mange mennesker som hevder at de har vært bakenfor dødens slør og sett livet fra den andre siden. Ja, folk som for eksempel har vært i ulykke og vært døde i det kalles for, 20 minutter, ikke sant? Det kalles kvarter. For, det kalles for nær døden opplevelser. Folk som har da fått en ufrivillig hjertestans. Det er vel egentlig aldri noen som har en frivillig hjertestans, men i hvert fall hvis du er utsatt for en ulykke eller på operasjonsbordet dør og hjertet stopper, eller at hele din hjerneaktivitet går i null, eller du går i sånn skikkelig blackout-koma, så er det veldig mange som i ettertid kan fortelle at nei da, de var fullt bevisste hele tiden, selv om hjertet hadde stoppet, og de kunne følge med på alt det som skjedde i rommet. Unnskyld, jeg må kremte. Eneste forskjellen var det at de var ikke inne i kroppen, de lå og svevde opp under taket. De kunne se alt det som ble gjort, alle instrumentene som ble koblet til, alle apparatene som skulle prøve å få hjertet i gang igjen. De kunne fortelle om alle de andre legene som kom strømmende til fra det andre rom. De kunne fortelle hva de het. De kunne altså hele, de hadde en helt klar kunne, ja, opplevelse av det som hadde skjedd inntil de klarte å få hjertet i gang og de kom tilbake i kroppen, ikke sant? Dette fenomenet, som da kalles nær døden opplevelser eller ut av kroppen opplevelser, har i forekommet til alle tider. Det har blitt sett på som mystiske, paranormale opplevelser. Hvis du fortalte om dette for 200 år siden, så ble det sannsynligvis brent på et bål, ikke sant? Men på 70-tallet spesielt, så var det da flere forskere som begynte å ta disse tingene alvorlig. Og det kom ut flere bøker, blant annet en psykiater som heter Raymond Moody. Han opplevde at flere av hans pasienter hadde hatt sånne opplevelser og fortalte om hva de hadde opplevd når de gikk ut av kroppen. Og han sa at hadde alle de opplevelsene vært veldig forskjellig karakter, så hadde jeg skjønt at det var drømmer eller fabuleringer. Men det var så ekstremt mange likhetspunkter i de opplevelsene. De fortalte om akkurat de samme tingene. Altså de fortalte at de gikk ut av kroppen, og så følte de at de kom gjennom en sånn lang tunnel. Og mens de passerte gjennom den tunnelen, så kunne de se hele livet i en revy, akkurat som de så en film, en veldig rask film, ikke sant? Og de kunne føle alle de tingene som de hadde følt. De kunne føle følelsene til de menneskene som de hadde vært i berøring med. Hvis de hadde gjort vondt mot noen, så kunne de oppleve følelsene til den personen. Eller hvis de hadde gjort noe godt mot noen, så kunne de oppleve følelsene til den personen. Sånn at de fikk på en måte en slags feedback på alt det de hadde vært gjennom hele livet mens de passerte gjennom den tunnelen, og så kommer de ut i et vanvittig lys som utstråler en helt utrolig kjærlighet. Og så møter de slektinger, mor og far, bestefar, bestemor, bikkja som døde for 10 år siden, og så videre, som står der og logrer, ikke sant? Og som forteller at nå har du et valg. Enten så må du bli med oss, eller komme videre, og da må du passere en grense hvor du ikke kan komme tilbake. Eller så kan du velge å gå tilbake igjen, fordi at kroppen din kan repareres. Og de fleste som, eller alle som forteller om dette, da valgte da det siste, eller de ble nærmest overtalt til å gå tilbake og kommer inn i kroppen og kan fortelle om det. Vi vet, de som valgte å ikke gjøre det, de døde jo, så der har vi ikke noe særlig beretning. Dårlig med data. Dårlig med data. Men altså, som man sier i vitenskapen, at hvis du skal drive med vitenskap, så er du nødt til å være helt åpen, og så må du gå dit dataene tar deg.
ikke sant? Legge alle altså fabuleringer og fantasier og spekulasjoner til side, så må du gå etter dataene. Og dataene i disse beretningene, som nå samlet inn, fra hundretusener av sånne opplevelser over hele kloden, og som da vært gjenstand for massive forskningsprosjekter. I dag så en svær organisasjon som heter Near Death Research Foundation fra USA, som styrer mye av denne forskningen. Det kommet ut, jeg har i hvert fall selv et titals bøker om dette. Raymond Moody kom ut med sin første bok, Harald Skjeldrup, norsk naturmedisiner, kommet med en egen bok i 1984, tror jeg det var, om dette. Og det kommet ut en serie med bøker som forteller dette. Anita Mojani, Eben Alexander, denne kjente hjerneforskeren som døde, eller skal vi si, fikk hjerneinbetennelse og lå i koma i 10 dager, fortalte om en fantastisk reise i en annen verden, hvor han traff igjen sin avdøde søster og så videre. Altså det så ekstremt mange beretninger om dette, at de som forsker på det, blant annet så har vært et svært prosjekt, hvor det har vært universitetssykehus i Nederland, England og USA, som har forsket på dette. Og de sier at de 18% i snitt av tilfeller hvor folk har hatt total blackout i form av hjertestans eller hjernedød på operasjonsbordet, så det 18% av de kan fortelle om disse opplevelsene. Og de opplevelsene veldig parallelle. Og blant annet en engelsk forsker som heter Peter Fenwick, også psykiater, har brukt hele livet sitt å forske på dette. Og han sier at det også helt utrolig hvor like disse at du går gjennom den tunnelen, får livet passert i revy, møter en utrolig sånn kjærlighetslys, du møter dine slektinger, du ser en fantastisk hage med blomster, du hører en himmelsk musikk. Altså det deilig. Det utrolig deilig, og du føler at du kommer hjem. At den der opplevelsen i menneskekroppen egentlig har bare vært en sånn nesten en sydentur, hvor du har vært ute i en spennende temapark for å utforske ting, og så kommer du hjem med alle erfaringene dine, ikke sant? Sånn at dette så godt dokumentert datamessig at vi nødt til å følge dataene, og vi kan ikke avskrive dette som vitenskapen, altså vår vanlige neurovitenskap, sier at ja, dette elektronisk hjernespinn, ikke sant? Dette elektromagnetiske utladninger som skjer når kroppen dør. Det det inni hjernen, så det det vi kan forklare det med. Like lite som vitenskapen kan forklare bevissthet, like lite som vitenskapen kan forklare drømmer og tanker, hvor kommer det fra, like lite kan den vitenskapen forklare disse opplevelsene her, ikke sant? Sånn at dette bekrefter igjen at virkeligheten utrolig mye større enn det vi i vår fysiske dagligdag aner. Den mye mer mystisk. Vi burde bruke mye mer av livet vårt til å undres og fundere, og ikke minst glede oss og prise oss lykkelig over at vi får lov til å være med på denne opplevelsen, fordi vi sannsynligvis lever i en temapark som konstruert av oss selv som en del av denne store enheten for å gjøre unike opplevelser. Og gjennom emosjonene, altså hver gang du møter noe, hver gang du tenker, så fremkaller det emosjonene i kroppen din. Hver gang du opplever noe traumatisk, så får du voldsomme reaksjoner i kroppen din. Sånn at altså sanseapparatet i hele kroppen din som en kjempesvær antenne som tar inn alt dette og prosesserer det og sender det ut i den store eteren, ikke sant? Sånn at disse kroppene våre opplevelsesmaskiner i en opplevelsespark, hvor du samler data og plasserer, altså kroppen på en måte en slags hub, som da kan kringkaste dette videre inn i et ekstremt stort informasjonsnettverk, altså nesten et slags mentalt internett som omfatter hele universet, alle livsformer i universet, all tenkelig materie, og det også et, ja, det alt sammen, hvis du skal bruke et eneste ord på det, så det bevissthet. Og når du begynner å se verden på den måten der, så for det første så har ikke jeg lyst til å dæve med det første, og så tenker jeg på all den tiden jeg kastet bort, det å bekymre meg over helt vanvittig uvesentlige ting, i stedet for at jeg har vært der ute og utforsket og sugt inn hvert eneste sekund av dette vanvittige, fantastiske livet som vi lever i, ikke sant? Hva det du anbefaler å gjøre til den yngre garde som
lever et stresset liv og løper rundt. Hele tiden løper etter gulleroten. Ikke sant? Ok, altså det kanskje også en måte å oppleve livet på. Altså hvis fortune and fame er det du søker etter, så er det en versjon. Ikke bare det jeg tenker på, da, men det at man ikke, ikke nødvendigvis fortune and fame, men bare det som vi snakket om, at man kanskje lever litt for rutine preget, preget ja. Og litt for programmert inn i hvordan... Altså det er egentlig bare å bruke sanseapparatet til det som det egentlig ment for. Og ta inn, altså, hvis du, i det du går ut døra, bare kjenn på lukten utenfor. Kjenn på luften, kjenn på temperaturen. Se på den busken som står ute ved postkassa, hvordan den forandrer seg fra i går. Se på snøen som daler ned, se på alle krystallene som er... Alle krystallene er forskjellige, ikke sant? Det finnes ikke to like snøkrystaller. Kan du begynne å undres, hvordan kan det skje, liksom? Altså, det å undres, det å ta inn og undres, gjør at livet blir magisk. I hvert eneste øyeblikk. Altså, bare det å sette et barn til verden, ikke sant? Altså, det de som sier at nei, det å lage unger, det veldig oppskutt. Det gjort på 5 minutter, det ikke noe problem. Ikke sant? Men altså, livets prosess, altså hele skapelsesprosessen, hvordan utvikler et menneskefoster seg, hvordan vet cellene som da skal dele seg hele tiden, hvor de skal plassere seg, hvordan vet en celle i tå at den skal oppføre seg som en tåcelle og ikke en levercelle. Altså, alle, du kan, altså når du begynner å undres over sånne ting, så blir du bare helt fjetret. Jeg vet ikke hva slags uttrykk jeg skal bruke, men altså, livet er helt sinnssykt magisk. Mm. Det er det. Ja. Det burde man tenke mer det på. Det burde man tenke mer over. Og vi har jo snakket om bevissthet i dag. Ja. Og da handler det om å prøve å være litt bevisst i livet. Da. Ja. Det handler om å være bevisst i livet. Mm. Og så har du dette, også dette helt sinnssyke fenomenet med tid, ikke sant? Mm. Altså, hva er tid, eller hva er nå? Ja, det har jeg lyst til å si noe om helt til slutt. Fordi hvis du ser på tid da, som en linjær greie, og så sier du at du har på den ene siden av, altså hvis du sier at nå er liksom et punkt i midten, det er der vi er akkurat nå. Yes. Mens det som ligger på den ene siden, det er det som ikke er lenger. Og det som ligger på den andre siden er det som ikke har blitt til allerede. Sånn at vi nå er liksom skillepunktet mellom det som ikke er, eller det som har vært, og det som kommer. Ikke sant? Og så kan du si, hvor langt er da dette nå? Som skiller det som ikke er og det som kommer. Er det liksom en time langt? Altså er dette nå en time langt? Er det dagen som er nå? Er det en time? Er det et minutt? Er det et sekund? Er det et nanosekund? Er det et Planck-sekund, holdt jeg på å si? Altså du kan dele det mindre og mindre og mindre og mindre og mindre og mindre og mindre helt ned til uendelighet, men fremdeles så vil det være en grense mellom det som har vært og det som ikke har vært enda, ikke sant? Og da kan du begynne sånn, hva er egentlig da nå? Så det du ender opp med å si at kanskje ikke nå finnes i det hele tatt, men allikevis, eller kanskje vi rett og slett lever i et evig nå. Og da kommer du inn på noe spennende. For hvis du tenker deg da at bevisstheten din, altså jeget ditt, som er det som observerer og reflekterer, egentlig lever i et evig nå, så betyr det at materien rundt deg, altså den preges da av denne romtidkonstanten som gjør at tiden på en måte flyter igjennom, akkurat som en elv, ikke sant? Du kan tenke deg at du står ved siden av en elv, se på elven som tid, så flyter den forbi, ikke sant? Kanskje det er sånn tiden her, at den på en måte flyter gjennom den materielle verden, mens du er en observatør, ikke sant? Og så ser du at kroppen din, fra du er barn, så blir den større og større og større og større til du er sånn 25-30 år, og så begynner den sakte, men sikkert å bli rynkete og krokete, og etter hvert så smuldrer den helt opp, og så funker den ikke lenger, ikke sant? Mens bevisstheten din, den følger nødvendigvis ikke den utviklingen. Nei. Kanskje bevisstheten din, jeget ditt, er akkurat nøyaktig det samme fra din fødselsdag, fra du kommer ut av mors liv til du går i grava, og kanskje den er det til og med fra før du kom inn i mors liv, og til også etter at du kom i, kroppen din kom i grava, ikke sant? Kanskje bevisstheten din er tidløs. Det er et av de temaene vi tar opp i denne filmen. Mm.
Fordi det veldig mange som føler at altså jeg føler det selv, jeg snart 72 år. Du 72? Ja. Du holder deg bra. Takk skal du ha. Det ja. Hyggelig å si, men jeg ser jo meg selv i speilet hver gang jeg går forbi speilet og sier hei far. Jeg tror det faren min. Han så sånn ut når han var gammel liksom. Altså inni meg så ikke jeg mer enn maks 35. Altså jeg føler meg ikke sånn. Jeg føler meg helt identisk inni meg som jeg var når jeg var altså sånn i 30-årene. Jeg har lært mye mer. Jeg har gjort så bevisstheten din bevisstheten den samme som når du var 30? Jeg mener at og den akkurat den samme som jeg satt på en sånn gravmaskin i sandkassa når jeg var 5 år gammel. Mm. Eller når jeg stod på brygget og fisket krabber når jeg var 7 år gammel. Eller når jeg satt og feiret 50-årsdagen min eller 60-årsdagen min. Jeg akkurat den samme personen med den samme bevisstheten. Bare det at jeg ser at ting rundt meg forandrer seg, ikke sant? Og hvis du spør eldre mennesker, hvordan er de når de drømmer om natta? Hvem er de da liksom? Hvor gamle er de da? Så vil de aller fleste si at nei, når jeg tenker meg om i drømmene mine, ja, jeg kanskje ikke mer enn sånn 25-30. Nei, det visste jeg ikke. Det er veldig sjeldent at jeg drømmer at jeg den der gamle gubben med hvitt hår som sitter her på omsorgssenteret, ikke sant? Jeg drømmer at jeg der ute og treffer nye damer og har nye opplevelser og da jeg jo ikke mer enn sånn, ja, 20-30. Mm. Altså, det kan også si noe om at bevisstheten din egentlig tidløs, ikke sant? Og så er det de som snakker om at de har levd flere liv i flere kropper, da. Ja, og det jo også da, dette reinkarnasjonsprinsippet, da, som er veldig populært, i hvert fall i Østens kulturer, og som også man mener at Jesus, som helt opplagt har vært en historisk person, nødvendigvis ikke sånn som han er fremstilt og brukt i Bibelen, men at han har vært en utrolig sånn opplyst, smart fyr, altså datidens Einstein, for å si det sånn, eller yes. Nassim Haramein, for den saks skyld, som skjønte mye mer enn de fleste. Han mente jo også, altså hvis du leser Thomas evangeliet, som ikke står er trykt i Bibelen, men som da er et, sånn en versjon, en av fortellingene om Jesus som har en litt annen kilde, så sier jo de også at Jesus snakket om reinkarnasjon, ikke sant? Men fordi det passet veldig dårlig inn i kirkesystemet, fordi altså, igjen, tilbake til det jeg snakket om innledningsvis, religion er skapt primært for å kunne kontrollere mennesker gjennom et regelverk, og da må du ha en opphøyd autoritet i form av en uangripelig lovgiver og dommer, som du selv kan selvautorisere deg til å være talsmann for, ikke sant? Da kan du ikke fortelle mennesker at de har flere liv, for da forsvinner liksom litt av riset bak speilet. Mm. Da må du fortelle at de har denne ene sjansen til å oppføre seg pent, og hvis de ikke gjør det, så går det rett til helvete, ikke sant? Det er jo kjempeeffektivt når du skal styre folk. Så reinkarnasjon forsvant ut av i hvert fall kristne systemet ganske tidlig. Man mener jo det at på det berømmelige kirkemøtet i Nikea i år 329 eller hva det var, hvor de hadde samlet alle disse beretningene om Jesus skulle lage Nytestamentet, så var det veldig mye som ble redigert ut, som da ikke passet inn i historien, ikke sant, for at de skulle lage et rammeverk for en skal vi si, religion som kunne brukes for å styre hele Romerriket, ikke sant. Men nok av det er en helt annen diskusjon. Nå har vi sikkert ærta på oss så mange mennesker at vi skal ikke ærta på oss hele presseskapet og alle biskopene også. Men man mener jo da at ja, nå mistet jeg tråden igjen. I hvert fall så tilbake igjen til at livet må forstås på helt andre måter enn det vi til daglig oppfatter det som. Det er i hvert fall et faktum, og ikke før vi begynner å se livet på den måten, så vil vi være i stand til å gjøre det som er nødvendig for å overleve på denne planeten, ved at vi må kunne respektere våre medmennesker, at alle har sine rettigheter, og alle har lov til å være den de er. Selvfølgelig innenfor visse regler og rammer for at det skal kunne fungere. Men vi har ikke lov til å ta livet av hverandre, fordi vi synes at du har tråkket litt for langt inn på min plen. Vi må også respektere alt annet liv rundt oss, fordi det er en del av en helhet, en harmoni, en enhet, ikke sant? Det er bare andre uttrykk for den samme enheten. Altså, når jeg ser inn i øynene på et dyr, så ser jeg egentlig inn i rett og slett en annen versjon av meg selv, for å si det på den måten.
Når jeg ser inn i øynene på en fisk, så ser jeg også inn i en annen versjon av meg selv, fordi at vi alle er forskjellige uttrykk for den samme urkraften, den samme kosmiske intelligensen, den samme bevisstheten. Så når du begynner å se på livet på den måten, så får du en helt annen respekt. Ok, vi er nødt til å drepe dyr for å overleve, men vi behøver ikke gå og skyte dyr for å ha det gøy. Nei. Ikke sant? Ok, vi kan fiske for å spise den fisken vi spiser, men vi fisker ikke opp laks for å ha det gøy og sette den ut igjen. Altså, vi gjør så mange idiotiske ting fordi at vi ser på naturen rundt oss som ting og som en naturressurs, mens vi hele tiden må huske på at alt rundt oss er også en et liv som er i en prosess. Ikke sant? En del av helheten som bruker sine sanser til å oppleve sin versjon av virkeligheten, og som er like viktig som kanskje vår versjon av virkeligheten er, ikke sant? Mm. Vi har jo en sånn merkelig tendens til å definere livet ut fra, det var en som har sagt det på en veldig fin måte, jeg skal bare plukke opp arket mitt her, altså, vi ser ikke ting slik som de er, men slik som vi er, ikke sant? Altså, vi definerer egentlig hvordan vi skal oppleve tingene, og alle så har vi et sånt slags tunnelsyn. Altså du kan, hvis du tar en tom dorull og setter foran øyet, så er det sånn vi ser verden, ikke sant? Alt som er utenfor den dorullen, det ser vi ikke. Vi ser bare det som vi ser gjennom den dorullen, eller kikkerten da, eller hva det vil, ikke sant? Sånn at vi definerer egentlig hvordan vi vil at verden skal oppleves. Når jeg ser på deg, så ser jeg helt opplagt på deg med helt andre øyne enn det kjæresten din ser på deg på, ikke sant? Mm. For meg så er du et objekt, en fyr jeg møtte nettopp, ser sympatisk ut, hyggelig, men altså jeg kjenner jo ikke dine indre kvaliteter, sånn som hun du bor sammen med gjør, ikke sant? Jeg ser på deg gjennom mitt tunnelsyn. Og hvis jeg synes at du har litt for stor bart, eller litt for skumle øyne, så forteller jeg, altså, eller motsatt, ja, du skjønner hva jeg mener. Sånn at vi definerer jo verden ut fra vår eget ståsted hele tiden, ikke sant? Og forholder oss til verden. Men det gjør oss også unike, da. Det gjør også at opplevelsen min blir helt unik i forhold til din opplevelse. Hvis vi alle så med de samme øynene, så ville det jo egentlig være veldig lite data, nye data som kunne samles. Men fordi vi ser det så forskjellig, så samler vi hele tiden ulike data som forsyner denne helheten hele tiden. Ja. Ulike tanker, ulike teorier, men det gjør jo også at man lettere kan på en måte dømme ting og bruke sin unikhet på feil måte. Ja, ikke sant? Men samtidig som verden er også mirakuløs, fantastisk, så er den også veldig brutal. Veldig. Det er en sånn litt morsom historie som sa det at da Gud hadde skapt verden på den syvende dagen, så gjenstod det bare én ting, og det var å spekulere ut hvordan man skulle sørge for at alle fikk de næringsstoffene de trengte, altså hvordan alle fikk mat. Og da var det en liten sort engel som kom og visket Gud noe i øret, som sa det at «La dem spise hverandre!» Ja, ikke sant. «La dem spise hverandre!» Dermed så hadde man skapt det perfekte perpetuum mobile. Man kunne spise hverandre i en næringskjede, og dermed så kunne alle få den maten de trengte hele tiden, ikke sant? Og når kroppen vår dør, så kommer soppen og spiser opp kroppen og omdanner den til nye næringsstoffer som kan bli til nye livsformer, ikke sant? Så det er jo et fantastisk perpetuum mobile system vi lever i, men det er veldig brutalt. Ja. Du må bruke alle sansene dine på en utrolig klok måte for å klare å overleve i 100 år. Hver eneste dag har du en mulighet til at det står plutselig game over. Hvis du ikke passer deg for den trikken når du skal krysse gata, eller du ser for mye på mobiltelefonen mens du er ute og kjører i 100 km i timen, så er det plutselig game over før du aner ordet av det, ikke sant? Så livet er brutalt, og vi spiser dyr, og dyr spiser hverandre, og vi spiser planter, og planter spiser hverandre, og sopp spiser planter, og ja. Ikke sant? Brutalt og vakkert. Det er brutalt samtidig som det er utrolig vakkert, og helt fantastisk konstruert. Og dette kan vi snakke om i timesvis. Hvis du putter en krone på meg, så kan jeg snakke i hvert fall i 5 timer. Men det var jo... Det sier jo litt da, om hvorfor de kaller også bevissthet på en måte the hard problem, eller the hard problem in science. Ikke sant? Mm. Det vanskelige å svare på. Det som også er interessant med det, er jo hvordan
jeg så en sånn diskusjon, husker ikke hvem det var med, men det var to stykker fra Harvard, hjerneforskere, og så var det en indisk guru. Ja. Og så spurte de om bevissthet. Og de vestlige forskerne prøvde å beskrive bevissthet fra veldig sånn spist forsknings fra sine spisse forskningsområder. Ikke sant? Vi prøver å måle det i akkurat den delen av hjernen på akkurat den måten. Begge de hadde hver sin måte å si det på, ikke sant? Mens han indiske guruen, han snakket jo om bevissthet på en større måte. Mm. Sånn som vi har snakket i dag, som du har snakket om. Om at det finnes univers og at det er en kraft og så videre. Og de Harvard-forskerne ble jo sittende med hakeslepp, ikke sant? Mm. De bare, vi klarer ikke å snakke sånn om det. Nei, altså det som han Nassim Haramein sier, altså the C-word, altså consciousness, det har vært bannlyst i vitenskapen. Du har lov til å bruke the F-word, but not the C-word. Med en gang det ordet... Men det har endret seg av de siste 10-20 årene. De siste 10-20 årene. Mm. Radikalt, og nå endrer det seg med rakettfart. Altså, nå er denne måten å se verden på grunn av kvantemekanikken, som vi, eller kvantefysikken, i ferd med å ja, eksplodere det nærmest. Og, altså, blant annet er jo en fyr som heter White, som jobber i NASA, en forsker. Han driver og jobber med det som kalles for warp-teknologi. Altså at du kan reise gjennom ormehull i universet. Mm. Dette driver NASA forsker på. Vi har andre forskere som jeg nevnte, som forsker på såkalte ESP eller PSI, paranormale fenomener, som er nå anerkjent vitenskap, og som er bevist at vi har altså evne til å kommunisere utenfor, altså hjernen er som en antenne som kan ta inn signaler, og kvantefysikken vår kan fortelle hvordan det skjer da, gjennom sånne såkalt wormholes, ikke sant? At det er sånne shortcuts som du har, hvor du kan plukke opp informasjon, fordi all informasjon om alt befinner seg i et kjempestort, skal vi si, kosmisk internett, et felt, et tankefelt, eller en bevissthetsfelt. Og hvis du klarer å koble deg på dette feltet, så kan du hente inn informasjon om alt det som har skjedd, om all verdens kunnskap, om hva som skjer overalt til enhver tid, ikke sant? Men du må ha en mulighet til å prosessere det, da. Det som er interessant, da, Terje, er jo det du fortalte om døde folk, altså folk som har på en måte dødd, våknet opp igjen, at de er veldig like historier. Det gjelder jo også mange som har prøvd visse typer psykedelika. Ikke sant? De er også veldig like historier. Mm. Og mange av de har møtt like entiteter. Ikke sant? Som de har kommunisert med. Ja. Og på forskjellige steder i hele verden, ja. Og opp gjennom tidene, men alle beskriver liksom ganske like entiteter og samtaler og opplevelser. Da. Ja. Og da snakker de om det samme, at man på en måte har på en måte åpnet opp satelliten i hjernen, åpnet opp bevissthets, eller åpnet opp en annen kraft og tappet inn til noen andre signaler. Da. Altså man mener jo det at, når jeg sier mann mener, det er et veldig sånn dumt uttrykk, men både indisk filosofi, indisk skal vi si, gammel, urgammel visdom, og også da den nye fysikken, hevder at hjernen som sagt er en transmitter, både en antenne og en sender, samtidig som den er et filter. For at du skal kunne fungere i denne kroppen, i denne tredimensionale fysiske verden, så er du nødt til å være utstyrt med en viss del verktøy, men du trenger ikke hele verktøyskuffen, hele verktøykassa. Hvis du skulle gå rundt og ta inn alt det som er av tilgjengelig informasjon rundt deg hele tiden, så vil du bli fullstendig sprø. Vi har flere nok tanker i hodet som vi har, som dukker opp og popper opp fra det store intet hele tiden. Vi hører stemmer inn i hodene våre av og til, ikke sant? Alt dette her, vi må liksom være på et nivå som vi klarer å kontrollere, og som vi klarer å fordøye og leve med uten at vi blir gjerne. Mm. Noen mennesker blir gjerne av det, ikke sant? Når de hører alt for mange stemmer. Men derfor sier man at hjernen også er et slags filter, da, som stenger ute det som vi egentlig ikke trenger, men som gir deg den informasjonen du trenger. Altså, du trenger en viss form for intuisjon, sånn som at, aha, kanskje jeg ikke skal gjøre akkurat det.
Jeg vet ikke hvorfor, men jeg fikk plutselig en sånn magefølelse at det var kanskje ikke så veldig lurt. Og så styrer du unna en katastrofe, ikke sant? Eller du kan gjøre det motsatte, at du fikk et blikk fra et menneske på den andre siden av restauranten, og det var et eller annet med det blikket som var utrolig fascinerende. Så før jeg går, så må jeg bort og spørre hvem det er, og så ender du inn i en kjempespennende diskusjon med en eller annen forsker, ikke sant? Eller at det er en, ender opp med en partner som du gifter deg med om et år etterpå. Altså, denne synkroniseringen da, av ting, den er en måte som denne informasjonsflyten fungerer på, og hvis du er åpen for det, og følger altså, sånn intuitive ting, så vil du også kunne få et utrolig mye mer spennende liv, hvis du tør å følge intuisjonen din, og ikke gjør som mora di sier hele tiden. Ikke, ikke gjør som mora di sier. Ikke gjør som mora di sier. Bare litt. Bare litt. Noen ting. Veldig bra, Terje. Du har jo laget en dokumentar om det her. Det har jeg. The Creative Play of Consciousness. Bevissthetens kreative spill på norsk, hvor vi har intervjuet et 50-tals forskere. De aller fleste av de er med i forskjellige kutt her, men ikke bare forskere, men også psykiske medier. Og folk som har hatt paranormale opplevelser, folk som har forsket på nærdøden opplevelser, og så videre, og så videre. Det er en 2 timer lang film som ligger på nettsida vår. Kan også kjøpes på DVD for de som har sånn steinalderteknologi fremdeles i hjemmet sitt, som jeg har massevis av. Men newparadigm.no er altså newparadigm.no er vår nettside, og der kan du streame denne filmen da, eller laste. Koster det ikke sånn 60 spenn eller noe streamen dere? Det koster vel noe sånn 60 grader. Eller 100 eller et eller annet, det var ikke noe. Nei, og da får du streame den på, men det, på det Vimeo. Det gjør at vi får et lite bidrag til å kunne jobbe videre med disse tingene. Det er veldig gøy. Superkult. Jeg gleder meg veldig til å se den. Skal jeg gjøre i helgen. Ja. Anbefaler jeg de som lytter også til å men se, sjekke ut. Altså, den finnes både på engelsk og norsk. Jeg kan jo fortelle at i sluttinnspurten på den filmen, det var da jeg fikk min kreftdiagnose. Mm. Sånn at den... Altså, den norske versjonen spilte jeg inn i juni i 2016. Da så jeg ganske normal ut. Den engelske versjonen, hvor jeg, for jeg opptrer da i bildet som en sånn moderator, ikke sant? Mm. Den spilte jeg inn 4 måneder etterpå, og da var jeg 17 kilo tynnere, og var temmelig kreftsjuk. Så det, den engelske versjonen, der ser ikke så fresh ut som jeg gjør i den norske. Da. Men det var altså... Det var nok også en av grunnene til at jeg fikk kreft, fordi denne filmen skulle jeg gjøre ferdig på toppen av at jeg hadde 12 timers arbeidsdag for kunder hele tiden. Så dette var noe som jeg drev med da på ettermiddager, kvelder, netter, weekender, og som etter hvert liksom hang over meg som, jeg må nesten si, en mare. Mm. Også fordi at vi hadde en sponsor som, når kan jeg komme og se filmen? Ikke sant? Full av verdens beste vilje, og jeg er kjempeglad for at han hjalp oss. Men jeg følte også det som et visst press, at vi måtte få det ferdig, ikke sant? Alle vet det, når man jobber beinhardt og så tar man pause, så blir man alltid syk. Mm. Så på slutten av det prosjektet der, så ble jeg veldig syk, og fikk jo melding fra Radiumhospitalet at om ikke det var game over umiddelbart, så ville jeg jo aldri bli frisk av denne sykdommen. 8 måneder etterpå så var jeg frisk med en fisk, og har vært frisk med en fisk siden. Men og det kan man høre. Det er en annen historie i en annen podcast. Som du har jo vært her og snakket om det, ikke sant? Ja. Så hvis noen vil høre om den utrolige historien der, så er det bare å spole litt tilbake i podcastarkivet her. Ja, og man kan også se, vi har laget en dokumentarfilm om det, som ligger på frifrakreft.no, frifrakreft i et ord. Mm. Hvor du kan se den filmen som jeg lagde en times film om hele den reisen min da, i kreftuniverset, som også er et fantastisk spennende univers, og som også er en del av helheten. Kreft er også en del av helheten. Brutalt, men altså, folk som har gjennomlevd kreft kommer alltid ut i den andre enden. Litt klokere, litt mer innsiktsfull, litt mer til stede, litt mer kjærlighetsfullt, ser større verdier i de små tingene i hverdagen, fordi man har sett døden i hvite øyet og kommet levende ut av det. Så kreft er også en måte å oppleve verden på, som er utrolig fascinerende, faktisk. Spennende.
Tusen takk for at du kom hit og delte alle disse fascinerende tankene og forskning og alt mulig du har oppe i toppen der, Terje. Jeg må understreke igjen at jeg ingen forsker, ingen medisiner, ingen astrofysiker eller kvantefysiker. Det ikke jeg heller. Jeg har bare vært så heldig og truffet veldig mange som har fortalt meg ting, fordi jeg har intervjuet dem, ikke sant, i forbindelse med en film. Og jeg har også lest noen hyllemeter med bøker om dette her. Men du er dokumentarskaper, og du er jo en slags hub av informasjon. Ja, men altså jeg har, det er jo primært overflate informasjon, og jeg elsker jo å prate om det. Som sagt, hvis du putter på en krone, så kan jeg snakke mange timer. Men til fortvilelse for mange, spesielt i min nære familie. Men, men jeg synes det er så fascinerende, og jeg slutter aldri å begeistre meg over hvor utrolig fascinerende livet er. Og vi lever i et vanvittig mysterium, som vi bare så vidt liksom har begynt å pirke i overflaten av. Mm. Og det gjør at jeg synes det er dritgøy å stå opp hver eneste morgen, for å si det enkelt. Herlig. Helt topp måte å avslutte denne episoden på. Tusen takk, alle dere som lytter. Sjekk ut dokumentaren til Terje. Og abonner gjerne på podcasten, hvis dere liker det dere hører. Så takker vi for i dag. Tusen takk skal du ha, Henning. Dette har vært en stor opplevelse å få lov til å prate om disse tingene uten å bli avbrutt i det hele tatt. Det er ikke så sjelden. Det er ikke så ofte, mener jeg, at jeg får lov til. Så takk skal du ha.